Stortingets møte er lovlig satt. Fra Venstres stortingsgruppe foreligger søknad om å forlenge innkallingen av den møtende vararepresentanten for Nord-Trøndelag, Guro Holm Kyllingstad, til å gjelde til og med fredag 21. oktober under representant André N. Kjelstads permisjon i tiden fra og med 12. til og med 22. oktober. Denne søknaden foreslås behandlet straks og innvilget, og anses vedtatt. Representanten Abid Raja vil fremsette et representantforslag. Raja, vær så god. Ja, gode president. På vegne av representantene Guri Melby, Ingvild Torsvik, Alfred Jens Bjørlo og meg selv har jeg den store glede av å fremsette et representantforslag om å ta læreryrket fremover. Takk. Representanten Grunde Almeland vil fremsette et representantforslag. Almeland. President, på vegne av representantene Abid Raja, Guri Melby, Ola Elvestuen, Ingvild Torsvik, Guro Holm Kyllingstad og meg selv, så vil jeg sette frem et representantforslag om å sikre forsvarlige barnevernstjenester. Takk. Forslagene er behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 9. Sak 1, muntlig spørretime. Stortinget mottok mandag meddelelse fra statsministerens kontor om at statsrådene Bjørnar Skjæran, Bjørn Arild Gram og Tonje Brenna vil møte i muntlig spørretime. De annonserte regjeringsmedlemmene er til stede, og vi er klare til å starte den muntlige spørretimen. Første hovedspørsmål er fra representanten Olve Grotle. Grotle, vær så god. President, da regjeringen i september kun gjorde et skjerpet skatteregime på havbruk, kom dette fullstendig overraskende på næringen. Foruten den historisk høye skatteauka, var den i tillegg et brot med det som har vært et kvalitetsstempel hos oss, nemlig å legge til rette for føreseielige og breie forlik når det gjelder rammevilkårene for næringslivet vårt. Regjeringen skapte også et inntrykk av at skattegrepet var absolutt nødvendig for å berge landet gjennom en økonomisk krise, og kritiske spørsmål ble avfeiet med det. Men da statsbudsjettet ble lagt frem i oktober, kunne statsminister Støre derimot fortelle at formålet med de nye grunnrenteskattene på havbruk var å sikre varige inntekter til det offentlige. Siden regjeringens offentliggjøring om grunnrenteskatten har konsekvensene alt begynt å vise seg. Flere selskap som for eksempel Overalla Betong og Sinkaberg Hansen har varslet om permitteringer av mange tilsette, og investeringer for over 25 milliarder kroner har blitt fryst, nedskalert eller blitt avviklet. Synes fiskeri- og havministeren at et skatteregime som omgående fører til tap av arbeidsplasser og bortfall av investeringer er et positivt bidrag til Norges stilling som verdensledende innen havbruk? Statsråd Bjørnar Skjæran. President, regjeringen har gjort et verdivalg i en situasjon der vi må håndtere nye regninger på mange titalls milliarder, og vi har hensyn til norsk økonomi og det at vi ikke skal påføre innbyggerne en rente- og inflasjonsspiral som vil slå veldig hardt ut for folk med vanlig økonomi og for næringsliv. Så har vi gjort noen skattegrep. Et ut av de knytter seg til å innføre en grunnrenteskatt i havbruksnæringen. Regjeringen foreslår en skatt på 40% med et bunnfradrag på 4 000 til 5 000 tonn. Det vil sikre at de fem største havbruksselskapene anslås å betale om lag 2/3 av denne grunnrenteskatten. Så forstår jeg at når det gjøres et sånt grep, når en næring får en ny skatt, eller ser at de vil få en ny skatt, så settes investeringer på vent til saken er avklart. Nå har vi en høringsperiode, der jeg legger til grunn at alle som har interesse av dette vil frem grundige og gode høringsinnspill som vil bli gjennomgått på vanlig måte, og så vil regjeringen komme tilbake til Stortinget når vi har behandlet de høringsinnspillene. Jeg hører også diskusjonen i næringen handler mye om innretning på de, og det legger til grunn at man vil komme tilbake til de høringene.
Ja, president, nå innleder jeg jo nettopp med å si at havbruksskatten ikke ble innført fordi en skulle berge Norge ut av en økonomisk vanskelig krise. Jeg har et spørsmål knyttet til fradrag. Det har jo blitt fremstilt som uhyre gunstig i denne havbruksskatten. Men statsråd, det er jo slik at fradrag vil en ikke få for historiske investeringer. En vil ikke få fradrag for kostnader knyttet til kjøp av konsesjoner. En vil ikke få fradrag for store deler av de investeringene som blir gjort i verdikjeden, for eksempel klekkeri, smolt, slakteri eller bearbeiding. I det hele tatt så vil den ikke få fradrag for nesten mesteparten av de investeringene som næringen gjør i dag. Hva er det som gjør at statsråden ser så lyst på dette? Hva er det statsråden ser som næringen ikke forstår når de altså avlyser sine investeringer? Statsråd Kjæran. President, som jeg sa, så forstår jeg at næringen velger å sette investeringer på vent i en situasjon der vi er inne i en høringsprosess. Når det gjelder tillatelsene og spørsmålet om hva man har betalt for de, så er situasjonen den at per 2019 så har næringen ifølge havbruksskatteutvalget betalt rundt 3% av verdien på tillatelsene til fellesskapet. Oppdrettsnæringen har også gått ifra å være en attåtnæring til å bli en av våre største og viktigste industrier, en næring som går godt og som jeg er trygg på vil gå godt også i fremtiden. Når det gjelder spørsmålet om innretning, også det som representanten Grotle tar opp, så legger jeg til grunn at alle som har interesse i det vil gi gode innspill gjennom den høringen vi har, og så blir det jo spennende, president, å se hvordan Høyre har tenkt å gripe an de økonomiske utfordringene som både regjering og storting må håndtere der vi står i dag. Grotle. President, poenget med å ramse opp investeringene ved kjøp av konsesjon var at det ikke gir fradrag i grunnrentebeskatninga. President, havbruksnæringen har fått tredoblet skatten sin. Selskapet vil få en skatt på 62%. Lagt til formuesskatt og utbytteskatt, så kommer den over 80%. Ja, det kan faktisk være slik at med det normprissystemet som regjeringen nå innfører, så kan den få en skatt på nærmere 100%. Regjeringen sitt nye skatteregime vil ikke bare hindre vekst og utvikling i havbruksnæringen. Det vil også føre til mindre jobbskaping, mindre aktivitet, verdiskapning og kapital i lokalsamfunnet i distrikts-Norge. Ja, det vil faktisk være en form for sentraliseringsoppskrift. Og dette er ikke bare noe som næringen selv hevder. Mange ordførere fra AP og Senterpartiet langs med kysten med inngående kjennskap til næringen sier det samme. Så dersom en skulle være skeptisk til den næringen sier, skulle ikke da fiskeriministeren i alle fall, ville ikke det da være fornuftig å lytte til sine egne ordførere, fiskeriminister? President, det er sånn at sånn som forslaget innrettes, er jo en sentral del av forslaget at kommunesektoren skal komme bedre ut. Regjeringen har også tatt en beslutning at våres inngang i det her er at vertskommunene skal komme bedre ut enn i dag. På Høyres vakt så ble vederlaget til vertskommunene av det som inngår i havbruksfondet redusert betydelig. Vi har sagt i Hurdalsplattformen at vi ønsker at vertskommunene skal komme bedre ut, nettopp fordi vi er opptatt ut av at det skal lønne seg for kommuner å stille areal til disposisjon for en næring som er så viktig for Norge. Jeg tror neppe det ville være mulig uten dette skattegrepet i den økonomiske situasjonen vi har nå, med strammere budsjettet, med sånn som regjeringen legger det her opp, så vil vertskommunene komme bedre ut. Kommunesektoren skal få mer enn halvparten av grunnrenteskatteinntektene, sånn at jeg tror at veldig mange ordførere vil se at dette slår veldig bra ut også for kommunesektoren. Første oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Linda Hofstad Helleland. Helleland, varsågod. President, vi hører at investeringer for rundt 25 milliarder er kanselert eller satt på vent. Fastpriskontrakter, salg og levering av fisk til bearbeiding er terminert. Tillatelsesvektor er utsolgt. Inntektene til storsamfunnet har falt kraftig etter regjeringen sitt forslag ble lagt frem. Flere havbruksselskaper og også bedrifter i leverandørindustrien varsler permitteringer og grønne prosjekter er satt på vent. Også småsparere og investorer og pensjonsfond har tapt verdier for hele
65 milliarder kroner på Oslo Børs, og internasjonale investorer krever høyere avkastning for å kompensere for den økte politiske risikoen. Forventet fiskeriministeren de her konsekvensene når regjeringen la frem forslaget om ny grunnrentebeskatning? Statsråd Kjæra. President, jeg har allerede svart på det, tenker jeg. Jeg har sagt det sånn. Det overrasker ikke meg at investeringer settes på vent når vi i en overgangsperiode, sånn som vi nå. Og det jo også en overgangsperiode som vil vare en stund. For det sånn at inntektene til fellesskapet av grunnrenteskatten, de vil komme først i 2024. Det betyr at det vil være noe mindre inntekter i overgangen, men i det lange løp så handler det jo det her om at en næring som går så godt som havbruksnæringen går, som har hatt en avkastning som har ligget 3-4 ganger høyere enn industrien over tid, der er det rett at fellesskapet også får en andel av den verdiskapingen som skjer basert på den naturgitte fortrinnet som vi har i Norge med en kystzone som egner seg særdeles godt for å drive godt innenfor havbruksnæringen, og som er en av grunnene til at den norske havbruksnæringen ligger helt i tet i verden. Neste oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Bård Ludvig Thore. Thore, vær så god. President, etter 10 år med få nytte statlige ordninger for å skape vekst i Nord-Norge, er det endelig større vekst i nord enn i resten av landet. Investeringene i nord har vært nesten dobbelt så stor. Det skapes jobber og vekst i alle bransjer med havbruk som den viktigste motoren for denne utviklingen. Men på noen uker har regjeringen sin annonserte skattebombe snudd vekst til usikkerhet. 500 nye jobber kastes ut i uvisshet. 17 milliarder i investeringer. Oppdrag avlyses og permitteringer varsles. Ingen ny produksjon ble handlet på auksjon i Øst-Finnmark, knapt noen ting i hele Finnmark. Dette er et område med høy sikkerhetspolitisk spenning. Vi trenger både jobber og bosetting i Finnmark. Regjeringen har forårsaket et kystopprør i Finnmark, Troms og Nordland. Er statsråden tilfreds med konsekvenser for Nord-Norge av den politikken som er lagt frem? Statsråd Kjæra. President, denne regjeringen har etablert en nordområdepolitikk som peker fremover, som skal løfte Nord-Norge. Nordområdene er igjen Norges viktigste strategiske satsingsområde. Det var de ikke med 8 år med Høyre ved roret. Og vi gjør mange grep som skal bringe oss i riktig retning og få en forsterket utvikling i nord. Ikke minst innenfor mitt område, fiskeripolitikken, så vil vi når vi kommer i kvotemelding levere på en måte som gjør at vi skal skape mer i kystsamfunnene. Vi skal stoppe den sentraliseringen av rettigheter som skjedde på Høyre si vakt. Så hører jeg at Høyre ønsker å dramatisere den situasjonen vi står i. Jeg vil ikke stå her og ta til ordet for at det ikke finnes dramatikk i den, men vi har en høringsprosess, og jeg forventer at de som har synd på innretningen av denne grunnrenteskatten leverer på gode høringsinnspill i den perioden. Og så blir det igjen spennende å se hvordan grep Høyre vil gjøre i sitt alternative budsjett for å møte den situasjonen vi står i. Ønsker Thorheim flere replikker? Ja. Ja. Thorheim, vær så god. President, det bare bemerkes at under Solberg-regjeringen var det en historisk stor vekst i Nord-Norge, og jeg håper at den fortsetter også etter regjeringspolitikk. Men mange oppdrettsselskap i Nordland og resten av landet har tatt kontakt med meg og sagt at det her bunnfradraget på grunnrenta på 4 000 til 5 000 tonn, der står det noe annet i høringsdokumentet at det er kronebasert. Sånn at det er mange oppdrettsselskaper som mener at som har langt mindre produksjon, som sier at de blir også rammet, og det er egentlig vanskelig også, det er vanskelig å peke på de som ikke blir rammet enn de som blir rammet. Hva er statsrådens svar på det? Statsråd Kjæra. President, regjeringen legger til grunn at om lag 2/3 av selskapene ikke vil omfattes av denne grunnrenteskatten. Så er det utarbeidet et høringsdokument som er på høring, og vi imøteser de høringssvarene som vi vil få. De vil bli grundig gjennomgått. Regjeringen står fast på hva som er målet med den innretningen som er lagt, og så får vi komme tilbake til Stortinget når vi har gjennomgått de, og så får Stortinget anledning til å behandle de. For øvrig så vil jeg legge til, president, at
Nordområdepolitikk virker gjennom mange tiltak. Vi har nå lagt inn de sterkeste tiltakene som er lagt inn i tiltakszonen på mange, mange år, med gratis barnehage i Finnmark, personrettet tiltak som aldri var tenkelig under Høyre-regjeringen. Det er også sånn at i siste år Stoltenberg-regjeringen regjerte, og inn i 2013-2014 så hadde vi faktisk for første gang på flere tiår vekst i befolkningen i alle tre nordnorske fylker samtidig. Da Høyre avsluttet sitt arbeid i regjering, så hadde vi rekordstor befolkningsnedgang. Neste oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Sivert Bjørnstad. Bjørnstad, vær så god. President, det brer om seg et kystopprør etter at regjeringen la fram planene sine om å innføre en straffeskatt på 40 prosentpoeng på Kyst-Norges viktigste næring. I Austevoll, Smøla, Frøya, Nærøysund, Senja og Hammerfest og andre samfunn som er helt avhengig av denne næringen. Og det er helt vanlige folk som leder an. Det er vanlige folk som jobber som røktere, som står på merkanten og fore, eller som jobber med bearbeiding og videreforedling. De er bekymret for arbeidsplassene sine, for fremtidige investeringer, og de er bekymret for om lokalsamfunnene sitt har en fremtid eller ikke. Dette kan definitivt ramme folk flest. Det er fint med gratis barnehage i nord, president, men det hjelper lite hvis foreldrene ikke har en jobb å gå til i nord. Deler fiskeriministeren bekymringer til de mange tusen som er bekymret for arbeidsplassen sin og fremtiden sin? Statsråd Kjæran. President, jeg er optimistisk på vegne av havbruksnæringen. Det er en fantastisk næring som har hatt en avkastning som andre næringer bare kan drømme om gjennom de siste årene. Vi har tatt et verdivalg i dette budsjettet. Og det handler om at vi ikke sender de regningene som vi må dekke inn til vanlige folk. Gjennom 8 år hadde vi en politikk som tilgodeså i hovedsak de som sitter på toppen, de som har de største inntektene og de største formuene. Vi vil ikke sende de regningene videre til folk med vanlige inntekter. Vi har levert et budsjett som er historisk omfordelende. Og så er det sånn at når det kommer til de store skattegrepene som vi har levert på petroleum, på kraft og på havbruk, så utgjør grepene til havbruksnæringen en ganske liten andel av de samlede inntektene som vi velger å ta inn, for å kunne stille opp med strømstøtte til husholdningene, for å kunne stille opp for Ukraina, for å kunne styrke forsvar og beredskap, og for å kunne levere all den gode politikken som ligger i statsbudsjettet. President, fiskeriministeren og resten av regjeringen forsøker å gi et inntrykk av at dette er en næring som ikke betaler skatter og avgifter. I tillegg til å betale de samme skattene som alle andre bedrifter, betaler også havbruksbedriftene produksjonsavgift og vederlag for konsesjonene, ofte i 100 millioners klassen. Det er grunnrente det, president. Problemet er bare at det aldri blir nok for denne regjeringen. Under den forrige rødgrønne regjeringen så økte skatter og avgifter totalt med rundt 3 milliarder kroner over 8 år. Det 15-doblet denne regjeringen på 1 år, og havbruksnæringen skal betale mer enn den forrige Arbeiderpartistyrte regjeringen økt skattene med totalt. Vedum og Skjæran får jo Kristin Halvorsen til å fremstå som en konservativ politiker langt, langt til høyre i norsk politikk. Det har naturligvis ført til at flere næringer har fått kalde føtter, blant annet fiskerinæringen. Kan statsråden garantere at det ikke blir aktuelt med grunnrentebeskatning der? Statsråd Kjæran. President, jeg har ganske nylig gitt et intervju der jeg har avklart hva som er regjeringens politikk når det kommer til grunnrente i fiskerinæringen. Våres politikk ligger fast. Arbeiderpartiet og Senterpartiet har i mange år stått på at grunnrente i fiskerinæringen skal tas ut gjennom sysselsetting, aktivitet, verdiskaping og bosetting i kystsamfunnene. Så har representanten sitt parti og de andre partiene som har samarbeidet med gjennom 8 år sørget for en fiskeripolitikk som ikke har levert på det. Og min klare holdning er at vi skal styrke samfunnskontrakten mellom hav og land, vi skal sørge for å legge til rette for større verdiskaping, flere arbeidsplasser i kystsamfunnene, og da vil det ikke være aktuelt å ta ut grunnrente på annen måte. Skulle vi ikke lykkes med det, så er jeg helt sikker på at det er en debatt som vil komme opp igjen, men regjeringen har avklart hva som er vår posisjon i det spørsmålet. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Christian Tybring-Gjedde. Det er grunn til å tro at det er en annen statsråd som får det spørsmålet. Tybring-Gjedde, vær så god.
Takk for det, president. Regjeringen besluttet tidligere i år å terminere kontrakten for anskaffelse av NH90 maritime helikoptre. Det er en beslutning som FRP støtter. Leverandøren har ikke levert i henhold til kontrakt, og da er det naturlig å avslutte anskaffelsesprosessen. For øvrig noe man skulle gjort langt tidligere. Med dette som bakteppe er det oppstått et prekært behov for maritime helikopter til kystvakten og fregattvåpnene. Jeg stilte derfor i forrige uke et skriftlig spørsmål til forsvarsministeren om statsråden ville treffe tiltak som gjør det mulig for Norge å benytte de fem NH90-helikopterne som allerede er levert og som står på Bardufoss flystasjon. Det ville da sikre umiddelbar tilgang til helikopterkapasitet inntil nye eller innleide helikoptere er på plass. Svaret fra statsråden var av det underlige slaget, som jeg på øvrig fikk et par dager for sent, hvor det ble hevdet, sitat, «Etter at kontrakten er hevet, har vi ikke rett til å benytte helikopteret frem til tilbakeleveringen har skjedd.» Dette svaret er imidlertid det helt motsatte av det leverandøren selv har uttalt. 13. oktober i VG er representanten for NHI Industries i Norge, Åge Jørgensen, sitert på følgende. Hvis Norge ønsker å benytte NH90-helikopteret nå i den krevende sikkerhetspolitiske situasjonen, så vil bedriften gjøre sitt ytterste for å støtte forsvaret, så de kan komme til nytte igjen for Norge. Og videre. At dersom Norge ønsker å ta dem i bruk, vil det ikke påvirke den juridiske prosessen etter at Norge terminerte kontrakten i sommer. Ønsker statsråden i dag å gjenta den feilaktige informasjonen om at, sitat på nytt, etter at kontrakten er hevet, har vi ikke rett til å benytte helikopterne frem til tilbakelevering har skjedd. Eller er det slik at statsråden ikke har fått med seg at produsenten har tilbudt Norge å benytte helikopterne uavhengig av kontraktens ordlyd? Statsråd Bjørn Arild Gram. President, Norge har hatt og har stort behov for en maritim helikopterkapasitet. Og det har jo vært en lang prosess for å få innført den kapasiteten til fregattene våre og til kystvakta. Utfordringen har vært at vi gjennom denne lange perioden i nærmere 20 år ikke har fått en helikopterkapasitet som svarer ut de operative behovene vi har i Norge. Det har vært gjort flere forsøk på å reposisjonere seg, inngå ny dialog med leverandøren for å finne ut av det og få en løsning på det. Til slutt så var det min klare konklusjon at det her jeg ville ikke lenger føre fram. Og det var en omforent anbefaling fra forsvarssektoren nå om at vi nå måtte terminere kontrakten. Og det gjorde vi nå i vår. Og bakgrunnen for dette er jo da nettopp at de NH90-helikopterene ikke har gitt oss den operative kapasiteten vi har behov for. Og vurderingen var derfor at den raskeste veien til å få en maritim helikopterkapasitet, det var å terminere kontrakten og søke andre løsninger, både på midlertidig og permanent basis, for å sikre at vi har maritime helikopter. Vi forholder oss nå til en omfattende juridisk prosess. Vi mener at det her, at leverandøren må gjøre opp for seg i og med at det ikke er følget opp leveranse i tråd med kontrakten. Og så må vi ta inn for at hovedutfordringen har vært om vi så kunne i prinsippet hadde kunnet tatt bruk av noen helikopter nå rent juridisk. Så det er likevel sånn at hovedutfordringen har altså vært at de ikke leverer den kapasiteten vi trenger. Det er det grunnleggende utfordringen her, at vi ikke får den operative kapasiteten som vi har behov for, og derfor er ikke det lenger et aktuelt spor å gå videre på. Tybring-Gjedde. President, her brukte statsråden 1 minutt og 45 sekunder, jeg fulgte med på klokka her, for å ikke svare på spørsmålet. Det at de helikopterne som står på Bardufoss ikke kan gjøre alt som kontrakten tilsier, det er åpenbart, det vet alle. Men de er der, og de flyr, i tross for at statsråden har hintet frem på før at de ikke flyr. Jo da, de flyr, og de kan gjøre en jobb. Så hvis man ønsker å bruke disse helikopterne, så kan man faktisk bruke det. Om de ikke kan gjøre alt som står i kontrakten, så er det en ting, men de kan altså brukes. Og da registrerer jeg at statsråden synes det er viktigere å starte en juridisk prosess på det som skal leveres i fremtiden, i stedet for å benytte den kapasiteten som er der, ikke minst denne tiden nå, hvor vi virkelig trenger helikopterkapasitet. Jeg undrer meg over statsrådens holdning til dette. Er det så veldig vanskelig å lytte til leverandøren og si disse helikopterne kan brukes? Husk at vi har et kompetansemiljø på Bardufoss som trenger å utfordre seg selv, og ikke sitte stille der oppe uten å ha helikopteret og faktisk skru på og gjøre for å få opprettholde kompetansen. Så ser ikke statsråden dette? Statsråd Gram.
President, nå har jo representanten selv vært en sterk talsperson for at vi nå måtte avslutte kontrakten fordi at vi ikke fikk den kapasiteten vi trengte, og nå ønsker han altså plutselig og likevel å ta dem i bruk. Men han også understreker da at vi har hatt svært liten operativ nytte av de helikopterene, litt grann for kystvakta, men i praksis null for fregattene, inkludert av den viktige anti-ubåtkapasiteten som de her helikopterene skal levere. Så om det teoretisk er mulig at noen helikopter skal kunne ta fra bakken og lette, så vil vi altså da i svært liten grad få noen reell operativ kapasitet ut fra dem, og det vil dessuten kreve en enorm ressursbruk for å helt tatt holde dem i gang. Tybring-Gjedde. Ja, president, det ser ut som jeg får ikke noe svar på det jeg spør om. Så det er bare så bedre å ikke ha noen kapasitet enn å ha noen kapasitet. Så du sier at det er bedre, unnskyld, statsråden sier at det er bedre å vente på en løsning som man ikke vet når det kommer, om det skal være innleider, kjøpe nye som sannsynligvis kan ta vinter og vår for å få tak i. Nå skal disse fem helikopterne leveres tilbake til tross for at de faktisk kan fly og gjøre en del av den jobben som hadde ønsket. Og mitt oppfølgingsspørsmål nå er de 100 og litt menneskene som nå jobber med helikopterne NH90 som står på Bardufoss. Hva skal de finne på dersom ikke de har noen helikopter og faktisk enten fly eller skru på eller holde ved like? Hvis disse leveres tilbake, har statsråden tenkt på dette? Har statsråden en klar formening om hvor disse kommer til å være? Kommer de til å være på Bardufoss når de ikke har noe jobb å gjøre? Eller kommer de til å flytte og forvitre miljøet på Bardufoss? Hva tenker statsråden om det? Statsråd. President, det er jo veldig viktig for oss i størst mulig grad å kunne ta vare på det verdifulle helikoptermiljøene som er knyttet, og det ansatte miljøene som er knyttet til maritim helikopterkapasitet, først og fremst i Bardufoss, men også i Bergen. Og det er jo verksatt en rekke tiltak for å følge opp de ansatte på en god måte, gjennom individuelle samtaler, vurdere om noen kan omdisponeres til andre helikopter, til behov vi har for andre helikopter i forsvaret. Vi har innledet samtaler med nære allierte for å se på om vi kan få til samarbeid, utvekslingsavtaler og lignende for å ivareta miljøet mens vi leter etter ny kapasitet. Det vil også være behov for noe kapasitet i Bardufoss knyttet til opp videre ivaretakelse av de NH90-helikopterne som står der frem til de er tilbakesendt. Så det iverksetter en rekke tiltak, president, for å i best mulig ivareta ansatte miljøene. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som er fra representanten Ingrid Fiskå. Fiskå, vær så god. President, forsvaret fyller særlig samfunnskritiske funksjoner, og privatisering kan dermed få store konsekvenser. Risikoen med å splitte opp ansvar og fagmiljø, og med å miste kontroll med hvem som gjør hva og hvem som har tilgang på informasjon, er enda mer alvorlig i forsvaret enn i de fleste andre sektorer. Når hver enhet bare skal gjøre akkurat det de har fått i oppdrag og får betalt for, når hver aktør først og fremst skal tenke på egen inntjening, så går det fort ut over sikkerheten, kontrollen og kvaliteten på det arbeidet som blir gjort. Risikoen for at andre enn de som skal ha tilgang på et område eller på informasjon, at de faktisk får det, den øker. Jeg går ut ifra at statsråden er enig i alt dette. Likevel så har vi ikke sett tegn til at regjeringen tar grep for å styrke de fagmiljøer som er særlig utsatt for den forrige regjeringen sin privatiserings- og oppsplittingsiver. Og det gjelder jo blant annet vedlikehold, IKT og cyberforsvaret, og det gjelder renholdet. Den forrige regjeringen konkurranseutsatte renholdet. Hva ble resultatet? Jo, blant annet at vektere måtte fotfølge renholdspersonell fordi de manglet sikkerhetsklarering. Sikkerhetsklarerte arbeidsfolk som hadde gitt av sine beste år og sin beste helse for å sikre godt renhold i forsvaret, ble altså utsatt for meningsløs høyre ideologi. Regjeringen har lovt at de vil ta renholdene tilbake i forsvarets egne rekker, og her hadde jo regjeringen en gyllen sjanse til å holde ord når kontraktene med de private selskapene nå snart går ut. I stedet for så blir det altså enda en runde med konkurranseutsetting. En kan lure på hvorfor det tar så lang tid å oppfylle egne lovnader,
og hvorfor regjeringen velger å utsette renholderne for enda mer usikkerhet, og samtidig utsette Forsvaret for de negative konsekvensene av at renhold blir utført av andre enn Forsvaret selv. Så spørsmålet er, når vil det bli gitt et oppdrag til Forsvarsbygg eller en annen etat om å starte arbeidet med å kontraktere rein? Statsråd Bjørn Arild Gram. President, målsettingene i Hurdalsplattformen om tilbakeføring av renholdstjenesten ligger fast. Regjeringen er opptatt av at renholdspersonellet skal ha en trygg og god arbeidshverdag, og at hoveddelen av renholdstjenesten skal da tilbakeføres til Forsvaret med bruk av egne ansatte, og den intensjonen ligger altså fast. Og vi trenger å få en bedre samlet løsning for renholdet, og jeg mener nå at det er viktig å se på hvordan renholdet blir en integrert del av et samlet byggforvaltning, at vi ser det i sammenheng med nødvendig vedlikehold. Derfor har regjeringen besluttet at det er Forsvarsbygg som skal ha ansvar for renholdet fremover. Forsvarsbygg har jo fått i oppdrag å konkretisere hvordan overføring av renholdet kan skje på en god måte. Vi har mottatt en rapport på det, og er nå i innspurten for å tilrettelegge for en gradvis tilbakeføring av renholdet tilbake til forsvarssektoren, med mål om at det skal starte neste år, president. Fisko. Takk, president. Takk for svar, og jeg er glad for at statsråden sier at lovnadene ligger fast, og at den er i gang med arbeidet. Jeg fikk allikevel ikke et konkret svar på hva tid dette skal skje. Og jeg legger også merke til at det ikke er satt av penger i forslag til statsbudsjett for at dette skal skje i 2023. Jeg vil likevel gå videre til et annet felt som også gjelder privatisering av Forsvarets oppgaver. For Forsvaret planlegger altså ikke bare for fortsette å ha renhold i privat regi, men også for privatisering av drift og vedlikehold av Forsvarets IKT-system og for å lagre Forsvarets data på en privateigd sky, det såkalte MAST-programmet. Ser statsråden risikoen ved å gjøre Forsvarets IKT-system avhengig av private selskap sine system og ansatte framfor å la Forsvaret gjøre disse oppgavene selv? Statsråd Gram. President, vi trenger et godt sivil-militært samarbeid. Vi skal ha viktige funksjoner direkte i forsvarssektoren, men vi trenger også å samspille med private på ulike måter for å få løst oppgavene på en best mulig måte. Når det gjelder IKT-området, så er det jo et område som er i veldig stor utvikling, og jeg tror vi trenger samarbeid med private innenfor det feltet. Det er stor innovasjonsgrad, det er store endringer på IKT-feltet, og vi trenger samspillet med private. Men jeg vil også legge til det at det er viktig at vi har gode, kompetente IKT-miljø selv i egen regi. Det er du også, ikke minst på det strategiske, og det er du avhengig av hvis at du skal greie å være en god bestiller og en god samhandel med private. Så dette har jo tidligere Riksrevisjonsrapporter og andre vist, at de statlige etatene som lykkes best i samspill med private, er jo dem som har solide, gode miljøer selv. Fisko. President, takk for svaret. Det som jeg synes er bra i svaret, det er at statsråden legger vekt på at en må ha egne gode fagmiljø selv. Det er jeg helt enig i. Og jeg lurer jo da for det første på hva statsråden gjør i dag for å styrke de fagmiljøene i Forsvaret som altså har ansvar for IKT. Vi har i dag et fagmiljø. Det er dessverre svekket gjennom de siste år. Cyberforsvaret er ikke det det burde være. Det viser jo også en nylig rapport fra Riksrevisjonen. Så hva gjør statsråden for å styrke det egne fagmiljøet i Forsvaret, sånn at vi kan ha kontroll på det som er Forsvarets jo livsviktige informasjon og data? Statsråd Gram. President, først vil jeg si til Cyberforsvaret at det styrkes. Cyberforsvaret er styrket med betydelige midler i år, og knyttet til den sikkerhetspolitiske situasjonen. Det var en del av de tilleggsbevilgningene som var tid tidligere i år. Og det ligger en styrking videre, også oppbemanning, i forsvarsbudsjettet for neste år. Så har vi nå en betydelig gjennomgang av hele dette feltet her, og blant annet på bakgrunn av Riksrevisjons rapport, som representanten viser til.
Det var for så vidt ikke noen overraskende funn i den rapporten. Kritikken som Riksrevisjonen kom med er jo veldig alvorlig, og deler jo mye av den kritikken. Det er som sagt da satt i verk tiltak for å styrke cyberforsvaret. Vi har jo lagt fram forslag knyttet til det såkalte MIME-programmet, som nettopp handler om hvordan vi skal få bedre kommando- og kontrollsystem og bedre måter og sikrere måter å kommunisere på innad i forsvarssektoren. President. Takk for svaret, og det er flott at det skal være en gjennomgang, men på forsvarsmateriell sine heimesider så kan man altså lese at de har en ambisjon om å inngå kontrakt med disse private selskapene allerede i første kvartal 2023. Så spørsmålet er da, er dette en del av regjeringens plan? Er dette noe regjeringen står innenfor, eller er dette fortsatt oppe til diskusjon om forsvaret skal bruke private selskap til disse helt sentrale oppgavene i forsvaret? Statsråd Gram. President, vi skal, som jeg sa i tidligere svar, bruke og samarbeide godt med private. Det er vi helt avhengig av. Vi skal ha gode kompetansemiljøer selv også, og det om å ha den rette balansen i det samspillet som er viktig. Det er sånn at det veldig mange ulike IKT-prosjekter på gang i forsvaret, og det har vært rett og viktig å samle dette i en del programområder for å få bedre styring på det, gå mer skrittvis fram. Og det nevnte MIME-programmet er jo et eksempel på at man nettopp går skrittvis fram, og det er et viktig svar på det kritikken som Riksrevisjonen har kommet med. Når det gjelder MAST-programmet, så har ikke det kommet like langt, og det er et av de områdene som nå går spesifikt igjennom for nettopp å ivareta de hensynene som har vært inn på i mine svar i det her ordskiftet. Fisko. President, det er særlig MAST-programmet i denne omgang jeg er opptatt av, og det handler altså om å kunne slippe til private selskap på drift og vedlikehold av Forsvarets IKT-system. Ser statsråden en risiko med å slippe til private selskap og ansatte som ikke er ansatt i forsvaret selv på en så sentral del av forsvarets virksomhet? Statsråd Gram. President, et kvart samspill med private i forsvarssektoren må jo bare ta nødvendig sikkerhetshensyn, skjermingshensyn og så videre. Det ligger jo som en forutsetning og som et rammevilkår for det samarbeidet vi som er inngått og som eventuelt skal inngås i fremtiden. Og det mener jeg er mulig å få til, men det er viktig at vi har kontroll på strategisk IKT-ressurser selv, at vi blir en god bestiller, og at vi har kritiske funksjoner selv. Når det gjelder da, som jeg kan gjenta det, når det gjelder konkret på MAST-programmet, så er det noe som jeg nå for min del går igjennom spesifikt. Det er et omfattende program som også disponerer veldig store ressurser, og det er veldig viktig at vi får gjennomført dette her på en måte som ivaretar våre sikkerhetsbehov, men også ivaretar våre nødvendige utviklingsbehov for et modernisert forsvar i fremtiden. Da går vi videre til neste hovedspørsmål som stilles av representanten Jan Tore Sanner. Sanner, vær så god. President, en av de store utfordringene vi har både på kort og lengre sikt er å sikre arbeidslivet den kompetansen de trenger og ungdom og voksne tilstrekkelig utdanning som gjør at ingen går ut på dato i arbeidslivet. Selv om vi har kommet godt ut av pandemien og igjen har høy sysselsetting og lav ledighet, er det fortsatt mange unge som står utenfor arbeidslivet, og nesten 600 000 voksne som ikke har fullført videregående skole. Norges Banks bedriftsanalyse viser at det er en større ubalanse mellom tilbud og etterspørsel i arbeidsmarkedet i 2022 enn noen gang tidligere, og 6 av 10 bedrifter melder om mangel på folk og kompetanse. Vi må med andre ord bli bedre til å koble de som står utenfor arbeidslivet med ledige jobber og gi folk muligheten til å omstille seg til nye jobber som skapes. Det må derfor legges bedre til rette for at voksne kan fullføre videregående skole. Selv om Støre-regjeringen viderefører fullføringsreformen, ser vi en bekymringsfull retning i utdanningspolitikken for øvrig.
Skolefritid prioriteres fremfor fag og kvalitet i skolen, og de store pengene brukes på struktur fremfor innhold. Dette er tiden til å investere mer i kunnskap og kompetanse, der det er vanskelig å forstå at regjeringen kutter målrettet i kompetansetiltak rettet mot voksne og næringsliv. Det gjelder bransjeprogrammene for å lette omstilling, Kompetanse Plus og forsøk med modulbasert videregående opplæring for voksne. President, mitt spørsmål til kunnskapsministeren er: hvorfor mener kunnskapsministeren at dette er riktig tidspunkt til å kutte tiltak som skal sikre voksne den kompetansen arbeidslivet trenger, og at ingen går ut på dato i arbeidslivet? Statsråd Tonje Brenna. President, jeg er enig med representanten Sanner i at vi må gjøre mer for de 480 000 voksne som er uten formell kompetanse fra videregående. Men jeg vil likevel starte med å svare på spørsmålet i en annen ende, nemlig på påstanden om at vi ikke gjør noe for å sørge for at dagens unge i skolen ikke skal lære mer. President, vi er opptatt av å bredde ut synet på kunnskap. Læring skjer i alle fag, og jeg er skeptisk til den dreiningen vi har sett i norsk skole på Høyres vakt, der stadig færre fag ses i sammenheng, der det praktiske prioriteres ned, mens noen få teoretiske fag prioriteres høyere. President, jeg er helt overbevist om at vi får mer motiverte elever dersom ulike unger kan lære på ulike måter og dermed oppleve og mestre skolen bedre. Så, president, til de voksne som står uten formell videregående opplæring. Der har vi hatt høye tall over tid, de har vært stabile, og det er for mange som ikke har vitnemål fra videregående, selv om det er noen år siden de burde tatt det. Vi gjør flere grep for å sørge for at voksne kan kobles tettere på både opplæring og arbeid. Det ene er at vi leiter konstant etter barrierene mellom arbeid og utdanning, og at vi kan samarbeide bedre på tvers av NAV og skolesystemet vårt. I tillegg så får fylkeskommunene tilskudd for å gi voksne uten rett til videregående opplæring et tilbud allikevel. Vi utvider ordningen med fagbrev på jobb, slik at flere kan formelt kvalifisere seg gjennom jobb. Og vi viderefører også en del av de modulforsøkene som representanten Sanner selv peker på. I tillegg så gjør vi noe jeg mener er veldig viktig, nemlig å utvide partssamarbeidet til å også gjelde flere bransjer, slik at vi til enhver tid sørge for at kompetansen vi gir elevene våre gjennom skolen er relevant, oppdatert og i tråd med det arbeidslivet trenger. President, vår regjering fikk på plass nye læreplaner som legger til rette for mer variert og praktisk undervisning. Vi fikk på plass fraværsregler, og vi ser at nå er det 5300 flere ungdommer som fullfører videregående skole hvert år. De resultatene taler for seg. President, jeg registrerer at statsråden er enig i min analyse, nemlig at vi må sikre at flere voksne fullfører videregående skole, får et fagbrev, mulighet til å stå i jobb lengre. Vi har et arbeidsliv som krever mer. Men da, president, er det veldig spesielt at regjeringen helt målrettet kutter i tiltak som skal sikre voksne utdanning og arbeidslivet den kompetansen de trenger. Bransjeprogrammene, Kompetanse Plus og også modulbasert opplæring. Så president, la meg gjenta spørsmålet. Hvorfor mener statsråden at dette er riktig tidspunkt i å kutte i tiltak som skal sikre voksne videregående skole og arbeidslivet den kompetansen de trenger? Statsråd Brenna. President, vi følger opp de gode initiativene som lå fra noen av de gode initiativene som lå fra den borgerlige regjeringen, og vi har lagt på noen nye initiativ som skal bidra til at flere voksne blir kvalifisert og får videregående opplæring. Jeg er opptatt av for eksempel til modulforsøket som Sanner spør om, at vi tar det et steg videre. Derfor er vi i gang der med å lage nye læreplaner, rett og slett fordi det er en erkjennelse vi alle må ta med oss, at voksne folk som skal ta videregående opplæring har litt andre behov enn det ungdommer har som går i ordinært videregående løp. Derfor tjuvstarter vi den yrkesfaglige rekvalifiseringsretten og sørger for å gi fylkeskommunene penger slik at de kan begynne med det allerede nå før opplæringsloven blir lagt frem. Og derfor sørger vi for å styrke samarbeidet med arbeidslivets parter slik at flere kan sørge for å få oppdatering i fag som er relevant også for arbeidslivet. Så president, jeg er uenig at vi ikke prioriterer dette. Tvert imot søker vi nye og enda bedre veier til målet.
Første oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Kari-Anne Jønnes. Jønnes, vær så god. Takk, president. Som det framgår av svarene statsråden ga til representanten Sanner, så tar jo regjeringen nå skolepolitikken i en helt ny retning. Og det bekymrer jo oss, for det tar tid å bygge opp gode systemer for utvikling av kunnskap og kompetanse. Den forrige regjeringen brukte flere år på å utvikle og etablere lærerspesialistordningen, som er et godt eksempel på at det tar tid å bygge kompetanse. Dagens regjering fjernet jo lærerspesialistordningen med et pennestrøk. I Hurdalsplattformen så sier regjeringen at den vil innføre karriereveier i skolen, en lærerspesialistordning. Men vi ser jo ikke spor av den i kommende års statsbudsjett, eller i forslaget som er lagt frem i alle fall. Så når kan vi forvente da, president, at en ny ordning er på plass? Er det i 2024, 2025? Eller planlegger statsråden for at det er i neste regjeringsperiode? Statsråd Brenna. President, jeg vil vel ikke si at det er med et pennestrøk at lærerspesialistordningen ble avviklet. Den skulle uansett utløpe, så overraskende kan det ikke ha vært. Og president, vi er opptatt av fra regjeringens side å gjøre det vi kan for at vi får flere lærere, at vi får flere lærere som har et ønske om å stå i skolen over tid, og at skolen skal oppleves som et sted hvor du kan gjøre karriere på ulike måter til ulike tider, nettopp fordi vi har et ønske om at hver enkelt skal stå lenger. Derfor skal vi følge opp nøye den NOU-en vi nylig fikk overlevert, som hadde en helt annen tilnærming til etter- og videreutdanningsopplegget enn det vi har hatt tidligere, nemlig et helhetlig tilnærming, hvor man ser på kompetansen både i SFO, skole og barnehage i en helhet, hvor man sørger for etter- og videreutdanningsopplegget til å henge sammen med de ulike karriereveiene, og vi sammen med de som jobber i skolen, de som eier skolene, skal identifisere hva vi skal gjøre i det videre. Målet er at vi skal ha et nytt opplegg for både etter- og videreutdanning og karriereveier i skolen fra 2025, og jeg ser frem til å diskutere det videre med Stortinget. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Abid Raja. Takk, president. Jeg har lurt på hvorfor kunnskapsministeren ikke har villet møte blant annet meg i debatt siden skolestart. Mediene gjorde mange forsøk på å få statsråden i studio, men fikk alltid nei. Det var en alvorlig situasjon for elevene under streiken, og statsråden har ansvaret for elevenes lovfestede rett til opplæring og godt skolemiljø. Jeg forstår selvsagt at hun har travle dager, men jeg håper at statsråden fremover vil ta seg tid til å diskutere sektoren hun har det overordnede ansvaret for. President, lærernes streik var helt legitim. Det Venstre var bekymret for var manglende oppfølging under streiken og konsekvensene det ville ha for elevene når de skulle tilbake til skolen. Da august dro mot slutten spurte jeg statsråden om hun ville komme med en tiltakspakke for elevene som var hardest rammet av streiken og pandemien, slik Venstre og Solberg-regjeringen gjorde gang på gang under pandemien. 5. september svarte statsråden at hun ikke så det som hensiktsmessig, men citat, fortløpende vil vurdere om det er behov for ytterligere tiltak med å følge opp elevene som kan ha behov for ekstra støtte. Men hun kunne ikke vise til en eneste rapport hun hadde fått, selv etter 3 måneder med streik. Det var dermed uklart om hva hun faktisk visste, hvordan det gikk med elevene, og hva hun baserte disse vurderingene på. For i dokumentene fra regjeringen kommer det frem at de ikke fikk noe dokumentasjon på streikens konsekvenser for elevene før 16. september. Og president, denne datoen er viktig. For samme morgen publiserte nemlig NRK en sak om at statsråden verken hadde bestilt eller fått den eneste rapport om konsekvensen av streiken. I saken avdekket NRK at verken utdanningsdirektoratet, statsforvalter eller andre verken hadde blitt spurt eller fortalt regjeringen om konsekvensene av streiken. Det selv om statsråden 11 dager tidligere sa til Stortinget at hun fortløpende vurderer tiltak. President, jeg lurer derfor på, når statsråden faktisk bestilte denne rapporten fra utdanningsdirektoratet, og om det først skjedde da NRK skulle lage mediesak. Statsråd Tonje Brenna. President, jeg tror vi skal være enige om i Stortinget at hvorvidt en statsråd følger opp sitt ansvarsområde ikke avgjøres som vi møter Abid Raja i Dagsnytt 18. Når det er sagt, og dette vet også representanten Raja svært godt, så er det sånn at statsforvalteren har
et stående oppdrag om å følge med på utdanningssektoren hver eneste dag hele året. Og det er heller ikke sånn som jeg mistenker at representanten er svært klar over, at i det vi får streik innenfor en sektor, for eksempel i skole, så iverksettes det eksplisitte undersøkelser umiddelbart. Men det var naturlig etter hvert som streiken både varte lenger og rammet stadig flere elever, at vi etter hvert ba om mer informasjon. Det betyr ikke at vi ikke hadde mottatt informasjon dersom det var noe spesielt å melde, for eksempel. Fordi, president, det ville statsforvalteren vært forpliktet til å melde uansett. Derfor mener jeg, president, at det var riktig at vi etter hvert ba om mer informasjon. Det fikk vi også, og det er jeg glad for at vi gjorde. Det er sånn, president, at vi i Norge har en sterk rett til å streike. Det er jeg glad for. Jeg er glad for at den også gjelder offentlige tjenestemenn. Det gjør det i veldig mange andre land, gjelder ikke det. Og derfor så var det riktig at streiken fikk utspille seg, rett og slett fordi streik er et lovlig virkemiddel. Men etter hvert som streiken varte, og vi fikk rapporter med konsekvenser for elevene via statsforvalterne, utdanningsdirektoratet og også i helselinja, så var det nødvendig, ikke ønsket, men allikevel nødvendig at vi grep inn. Og president, jeg mener at vi gjorde det til rett tid. Jeg mener at vi innhentet informasjon til rett tid. Og jeg har tillit til at statsforvalterne hver eneste dag hele året, streik eller ikke, sommer som vinter, følger vår sektor tett, og melder fra om det er noe spesielt myndighetene bør vite innenfor våre skoler og barnehager. President, når statsråden verken vil møte i debattstudio, og heller ikke her i stortingssalen når det er spørretime, ikke vil svare på det konkrete spørsmålet, så blir det jo veldig vanskelig for opposisjonen å følge opp regjeringen. For spørsmålet mitt var egentlig ikke veldig kryptisk vanskelig formulert. Jeg kan gjenta det. Og det er jeg lurer på, når statsråden faktisk bestilte denne rapporten fra utdanningsdirektoratet, og om det først skjedde da NRK skulle lage mediesak, for den mediesaken ble publisert den morgenen, som avdekket nettopp at verken utdanningsdirektoratet, statsforvalteren eller andre, de hadde verken blitt spurt av regjeringen, eller hadde sendt noe til regjeringen om konsekvensen av dette. Da er det faktisk viktig at vi på Stortinget får svar om når er det faktisk statsråden bestilte denne rapporten, og om det først skjedde når det var NRK som skulle lage sak om dette. Dette må statsråden kunne svare på. Statsråd Brenna. President, jeg godtar ikke premisset om at statsforvalteren ikke følger med inntil jeg gir en eksplisitt bestilling. Det gjør statsforvalterne, og det tror jeg også representanten Raja vet. Nå ligger jo svaret på spørsmålet jeg fikk gjentatt nå åpent ute både på nett og i proppen som har oversendt Stortinget, men jeg skal selvfølgelig for enkelhets skyld gjenta de aktuelle datoene. I tillegg til det jeg sa, at statsforvalterne følger med hver eneste dag hele året på om det skjer noe spesielt i våre skoler og barnehager, så skjedde altså følgende. 17. september ble det gjort en formell bestilling om hyppere og mer informasjon. 20. september kom den første samlerapporten fra utdanningsdirektoratet, som beskrev alvorlige negative konsekvenser for en rekke elevers opplæringstilbud. 22. september ble andre bestilling gjort til utdanningsdirektoratet om utdypende informasjon og suksessiv rapportering etter hvert som de får informasjon, og vi ba om også en samlerapport 27. september. I tillegg kommer det enkeltrapporter løpende, og de har vi selvfølgelig også fulgt tett. Ønsker Raja flere replikker? Disse datoene har vi jo lest i... Ønsker ja, veldig gjerne, president. Ja, takk for det, president. Disse datoene har vi jo faktisk lest i den proppen, men det er fremdeles pinlig å se at statsråden faktisk, selv om jeg har stilt oss spørsmålet to ganger, faktisk ikke vil svare på om det var foranlediget av NRK. Og hvis bekymringene til utdanningsdirektoratet fra 16. september stemmer, president, jeg kommer til å følge opp det andre i et skriftlig spørsmål til statsråden, men dersom disse bekymringene til utdanningsdirektoratet fra 16. september stemmer, har sårbare elever fått problemer fordi skoletilbudet forsvant eller ble kuttet, fordi de ikke får nødvendig tilrettelegging. Elever på hybel hadde stått i fare for å falle fra. Mange sliter med fraværsgrensa fordi det er større fravær når skoletilbudet blir så sporadisk. Og det har vært vanskelig å lage godt skolemiljø under streiken for elever som sliter psykisk. Og etter streiken som regjeringen avsluttet med tvang, har ingenting skjedd. Statsråden har bedt kommunene bruke penger de har spart i lønnskostnader på elevene. Selv har hun ikke kommet med en eneste krone, et eneste løfte. President, jeg lurer på om statsråden mener det er rimelig at kommunene alene skal ha ansvaret for å rette opp i alt dette, og hva som skal til for at hun og regjeringen selv kommer på banen og setter inn nødvendige hjelpetiltak. Statsråd Brenna.
President, med all respekt å melde, her har kommuner, fylkeskommuner, spart penger under en lovlig streik, fordi de ikke har betalt ut lønn til lærerne. Og så er representantens forslag til Stortinget at det skal staten kompensere kommuner og fylkeskommuner for. Det ene er at det er ikke en rasjonell måte å gjøre dette på, fordi situasjonen er svært ulik for ulike elever. Men det kan jo heller ikke være sånn at du kan tjene på en streik rent økonomisk som part i streiken. Selvfølgelig er det en klar forventning til kommuner og fylker at de pengene de sparte under streiken skal gå tilbake til elevene. Og selvfølgelig følger vi opp det gjennom dialog mot kommuner og fylkeskommuner. President, jeg kommer ikke til å legge opp til at vi lar kommuner og fylkeskommuner slippe unna, enten ved å bruke pengene et annet sted, eller ved at staten skal gå inn og dekke for en utgift de faktisk ikke har hatt. President, jeg vil også si at det er urimelig påstand fra representanten å si at ingenting har skjedd. Hver eneste dag går tusenvis av lærere på jobb for å gjøre det beste for våre barn og unge. Første oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Himanshu Gulati. Gulati, vær så god. Takk, president. Og lærerstreiken pågikk jo i hele 111 dager, nesten 16 uker, før regjeringen valgte å gripe inn med tvungen lønnsnemnd. Og vi alle våknet opp til den sterke saken fra NRK i dag, om at det i de 11 dagene frem til streiken ble avblåst, kom et ras av alvorlige bekymringsmeldinger fra statlige etater hva gjelder både opplæring og elevenes psykiske helse. Folkehelseinstituttet sa for eksempel allerede den 22. september i et notat som omhandlet psykisk helse, at minst 14 000 barn og unge hadde utfordringer mens streiken pågikk, og at dette kunne øke i omfang. President, jeg lurer på når statsråden først ble bekymret for at streiken kunne få alvorlige konsekvenser både for opplæringen og den psykiske helsen for barn og unge. Og mener statsråden at flere av disse mest alvorlige konsekvensene kunne vært avverket eller sterkt redusert om regjeringen hadde grepet inn tidligere? Statsråd Brenna. President, jeg er alltid bekymret for barn og unge som ikke får møte i skole eller barnehage. Det mener jeg vi alle bør være, fordi skoler og barnehager utgjør viktige steder og fellesskap for ungene våre. Men streik er som sagt et lovlig virkemiddel, og vi har vel siden fyrstikkarbeiderne hadde den første lovlige streiken i 1889 eller noe sånt, slått ring om streikeretten i Norge. Retten ble utvidet gjennom 50-tallet, også ved at offentlige tjenestemenn fikk anledning til å streike. Det mener jeg er viktig. Derfor er det en krevende balanse å holde den retten i hevd, og samtidig vurdere hvordan tredjepart rammes. Og det er spesielt når det er barn og unge. Derfor endte vi til slutt i den situasjonen med tvungen lønnsnemnd. Det var ikke ønskelig. Det var heller ikke ønskelig, hverken fra partene eller fra regjeringens side. Men sånn ble det. President, jeg håper det er lenge til neste gang vi trenger å vurdere tilsvarende inngripen, for det er opp til partene å løse denne type tariffkonflikter, og det håper jeg de vil klare i fortsettelsen. Gulati. President, som jeg var inne på tidligere, pågikk streiken i nesten 16 uker, og kommuner og fylkeskommuner sparte vel flere hundre millioner kroner i lærerlønninger under streiken. Det var vel over 20 millioner per dag, om jeg ikke tar feil på det meste. Og statsforvalterne har jo varslet om de alvorlige konsekvensene av streiken. Deriblant sa statsforvalteren i Vestland at elevene som er blitt rammet kan ha gått glipp av så mye opplæring at det vil være vanskelig eller umulig å ta igjen den tapte opplæringen, og vi har også alvorlige bekymringsmeldinger hva gjelder psykisk helse og utenforskap. Jeg ønsker derfor å utfordre statsråden på hvilke konkrete tiltak hun vil sette i gang for å ta igjen den tapte opplæringen som elevene har opplevd, og om hun vil ta konkrete grep for å sørge for at disse hundrevis av millioner av kronene som de offentlige har spart, forblir i skolesektoren og brukes for å følge opp de svakeste elevene og de som har opplevd sterkeste utfordring under streiken. Statsråd Brenna. President, jeg har allerede tatt konkrete grep for å sikre meg det, gjennom at vi har dialog med kommunenes organisasjon KS, og også i dialog med politikere. Og president, det er sånn at det er kommunene og fylkeskommunene som er ansvarlig for opplæringen. Derfor er det ikke naturlig at regjeringen eller Stortinget skal gripe inn med en eller annen form for plan for å kompensere for dette. Det er fortsatt tidlig i skoleåret. Det er mye tid igjen for til å ta igjen det tapte. Og jeg er helt sikker på at våre lærere ute i skolen gjør alt det de kan for at elevene skal ha både gode og meningsfylte dager sammen med hverandre, men også at man kommer gjennom det pensumet man skal gjennom inn mot slutten av dette skoleåret. Så president, svaret er at jeg har tillit til lærerne, jeg har tillit til at de følger dette tett opp, og jeg har tillit til at de kommer seg gjennom og lærer det de skal i løpet av dette skoleåret.
Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Bengt Rune Strifeldt. Strifeldt, vær så god. President, Arbeiderpartiet har hevdet at de vil legge frem en ny kvotemelding for Stortinget, såkalt kvotemelding 2.0. I realiteten kun en videreføring av den allerede vedtatte kvotemeldingen, og en avklaring av de punkter som flertallet i Stortinget påpekte under forrige behandling. Statsråden har fremstilt seg i debatter som veldig høy og mørk, og vært klar på at han vil levere en melding til Stortinget før jul, og ikke minst at statsråden vil legge frem en melding med hele næringen i ryggen. President, når man ser på de punktene som diskuteres i næringen i dag, som allerede var avklart i den forrige meldingen, og at statsråden nå ikke helt vet når han vil levere meldingen til Stortinget, så kan man vel hevde at statsråden bommet på hoppkanten og landet på kul. President, Norges Fiskarlag klarte ikke å bli enig internt om høringsuttalelse, og klarte ikke å sende inn høringsuttalelser før fristen. President, ser statsråden at regjeringen skaper unødig støy og uforutsigbarhet i fiskerinæringen, og at det vil bli vanskelig å levere en melding som hele næringen stiller seg bak? Og til slutt, ikke minst, når vil statsråden legge frem meldingen for Stortinget? Statsråd Bjørnar Skjæran. President, nå er det vel sånn at i all ydmykhet så kan vel hverken undertegnede eller representanten Strifeldt påstå at vi er hverken høy eller spesielt mørk. Det var vel bedre tider litt tidligere på det siste. Når det gjelder kvotemeldingen, så kjenner jeg meg jo ikke i det hele tatt igjen i den beskrivelsen som representanten Strifeldt legger til grunn her. Og jeg bare vil vise til hva et enstemmig landsstyre i Norges Fiskarlag uttalte etter den forrige regjeringens kvotemelding. Den har skapt en helt umulig situasjon. Derfor er den jobben som vi har å gjøre nå en skikkelig ryddejobb. Og hvis jeg oppfatter representanten Strifeldt rett, så har han lyst til å være med på den ryddejobben. Det vil der bli anledning til hvis han ser det samme bildet som regjeringen ser. Så ser jeg at når det gjelder høringsinnspillene, så er det sånn at det som Norges Fiskarlag ikke klarte å finne fram til en enighet om, sånn som jeg oppfatter det, handler om hvilken innretning man skal ha på tilbakefall av strukturgevinst når den faller tilbake til opprinnelig gruppe. Det er flere modeller for det. Men jeg oppfatter at organisasjonen ønsker at det skal skje i tråd med det som var forutsetningene når strukturkvotene ble innført. Det er også det brede bildet av alle høringsinnspill på dette punktet. Der verdte altså den regjeringen som Strifeldt sitt parti, representanten Strifeldt sitt parti, var en del av, og land stikk i strid med forutsetningene. Det er egentlig, synes jeg, president, et ganske godt bilde på den ryddejobben som vi må gjøre, som gjelder også på andre områder. Når det gjelder tidspunktet for når jeg skal legge frem en ny kvotemelding, så har jeg hverken vært høy eller mørk. Jeg sa ved tiltredelsen at dette skulle vi klare på ett års tid. Vi skulle ikke bruke 6 år som den forrige regjeringen. Vi skal også forsøke å lande alle de sentrale spørsmålene. I et juleintervju til Fiskeribladet nevnte jeg at den skulle komme i løpet av 2022. Den kommer på nyåret. Strifeldt. President, i et innlegg i går på Sjømat Norge sitt arrangement Industriens plass i fiskeripolitikken, så uttalte statsråden at det å skape aktivitet i kystsamfunn, sysselsetting, verdiskaping og viktige arbeidsplasser i fiskeindustrien er den beste grunnrenta og skal ikke skattlegges. Det gjentok også statsråden i tidligere svar i dag. President, vi har en annen næring, havbruksnæringen, som skaper aktivitet i kystsamfunn, sysselsetting, verdiskapning og viktige arbeidsplasser i landindustrien. Den næringen skal betale grunnrenteskatt. President, kan statsråden redegjøre for forskjellene på aktiviteten i kystsamfunn, sysselsetting, verdiskapning og viktige arbeidsplasser som gjør at den ene næringen må betale grunnrenteskatt, mens den som fangster av fellesskapets ressurser ikke skal? Statsråd Skjæran. President, den store forskjellen mellom de to næringene som vi har snakket om er jo at havbruksnæringen har hatt en fantastisk utvikling gjennom noen ti år. Der man har gått fra å være en attåtnæring til å være en av våre viktigste industrier. Der har man hatt gjennom de siste årene i avkastning som har lyet 3-4 ganger høyere
enn for eksempel industrien. Det er bakgrunnen for at regjeringen har sendt et forslag på høring om å innføre grunnrente i denne næringen. Det er også en næring som har tilgang på en eksklusiv rett, som er en begrenset rett til å drive, næringsvirksomhet i kystsonen, som er fellesskapet sin eiendom. Så har vi avklart at det er ikke regjeringspolitikk å innføre grunnrente i fiskerinæringen på en annen måte enn det vi har gjort før. Og så tror jeg at representanten Strifeldt kanskje skal tenke seg om hvorfor så mange av industriaktørene i fiskerinæringen problematiserer hvordan rapporter som skulle ligge til grunn for utvikling tidligere har vært lagt i skuff. Første oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Geir Jørgensen. Prøver å være streng og rettferdig på taletid. Ja. Jørgensen, vær så god. Takk, president. I motsetning til Fremskrittspartiet så er jo vi i Rødt veldig glad for at vi får en ny kvotemelding, og vi får virkelig håp at det ikke blir bare en forlengelse av den forrige. Det er lagt ut fire sentrale punkter på høring, men det er jo stadig en mengde spørsmål som ikke er kommet frem, og vi er jo interessert i hvordan regjeringen tenker rundt dette. Og det gjelder jo spesielt rundt det spørsmålet at i dag har altså den trålflåten 32% av det totale kvantum. Dette ligger fast, og da vet vi jo det at vi er jo nødt hvis vi skal få kjørt frem kystflåten som bærebjelken i fiskeripolitikken og omfordele noen av de her ressursene. Så da er spørsmålet til fiskeriministeren, vil man få en ny runde med høring også på de her fordelingsspørsmålene om trål og kyst? Statsråd Kjæran. President, vi har med høringer på bearbeidingsutvalget sin rapport og høringer på de fire temaene gjort unna det som er planlagt av høringer fra regjeringens side før vi leverer en kvotemelding til Stortinget. Så legger jeg til grunn, president, at Stortinget vil ha sine høringsprosesser, men vi leverer selvsagt meldinger til Stortinget, sånn skal det være med en stortingsmelding. Når det gjelder spørsmålet, jeg oppfatter at det er spørsmål om trålstigen som representanten Jørgensen tar opp, så vil vi avklare det når vi legger frem kvotemeldingen, hvordan innretning regjeringen velger. Men jeg vil peke på at de aller, aller fleste høringsinstansene peker på at det kompromisset som har eksistert i norsk fiskerinæring, som Norges Fiskarlag utviklet for mange år siden, den dynamiske trålstigen, den ønsker de aller, aller fleste høringsinstansene at blir innført på nytt. Det tar vi med oss i arbeidet frem mot at vi skal legge frem kvotemeldingen. Jørgensen? President, jeg takker for svaret, men når vi nå ser hva Riksrevisjonen har uttalt om utviklingen i fiskerinæringen, og også ser at vi har kannibalisme, for å bruke sånt ord, i kystflåten, der man kjøper rettigheter og kjøper hverandre opp, mens stabiliteten og forutsigbarheten, den har vært i dette flåteleddet som jeg snakker om, den store trålflåten som har enorme overskudd på sin drift. Mener fiskeriministeren at dette er en rettferdig fiskeripolitikk, at forutsigbarheten til enhver tid skal ligge hos den største delen av flåten, de største fartøyene? Statsråd Kjæran. President, det er jo sånn at med den innretningen som et stort flertall av høringsinstansene ønsker når det gjelder trålstigen, så vil jo forutsigbarheten være størst for den minste flåten, fordi at den vil virke på den måten at hvis kvotene går ned, så forfordeles den minste kvoten, men hvis det blir veldig store kvoter, så vil trålflåten få noe mer. Det er jo den måten som man gjennom år har håndtert det behovet vi har for å ha en variert flåte, både for at vi skal ha et kystnært fiske, vi skal ha en stor gruppe med mindre fartøy, men at vi også trenger havgående fartøy for å sørge for at vi kan fiske effektivt og ta hele kvoten som er tilgjengelig basert på at fisken har et vandringsmønster. Det legger vi til grunn. Når vi har sagt i Hurdalsplattformen at regjeringen ønsker en mer rettferdig fiskeripolitikk, så er det en erkjennelse av at også det som Riksrevisjonen påpeker, stiller vi oss helt til fullt bak. Neste oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Alfred Jens Bjørlo. Bjørlo, vær så god.
Ja, president. Det som i hvert fall er positivt med denne spørretimen i dag er at fiskeri- og havbrukspolitikk har vært et sentralt tema, og det får vi glede oss over, for det er det for sjelden i den nasjonale politiske debatten når vi tenker på hvor viktige disse næringene er. Men er det noe både havbruksnæringen og fiskerinæringen er opptatt av, så er det stabilitet, føreseielighet i rammevilkår. Og det opplever jeg har vært det store problemet med det som nå har kommet kastet over havbruksnæringen, og vi har brukt mye tid på her i dag. Så merker jeg meg at statsråden bruker som argument for en grunnelskatt på havbruksnæringen at de har fått en eksklusivitet til å utnytte ressursene. Det er ikke noen eksklusivitet som de har betalt veldig mye for å ha, men det får vi legge til side. Men jeg forstår ikke da, hva er da den prinsipielle forskjellen på havbruksnæringen og fiskerinæringen? For aktørene i fiskerinæringen har jo også en eksklusiv rett til å bruke naturressurser. Betyr ikke dette at ut fra det prinsippet kan det like godt nå komme nye grunnrenskatter også på fiskeri? Statsråd Gjerra. President, det er jo ikke sånn at, rettigheter til å, ta opp villfiske havet er evigvarende rettigheter. Her har jo regjering på regjering, ledet av Arbeiderpartiet, slåss for at vi skulle unngå, mens borgerlige regjeringer har ønsket å tildele evigvarende kvoter. Tør minne om hva havressursloven slår fast. Fisken i havet, det er fellesskapet sin eiendom, og utgangspunktet er at det ikke er lov å nyttiggjøre seg av den før du får en tillatelse til det. Havbrukstillatelsene, de har ingen tidsbegrensning. Det er eksklusive rettigheter i kystsonen, en kystsone som det, der det er kamp om plassen, og der havbruksnæringen får anledning til å drive en verdiskaping som er viktig for landet, men som også påvirker andre interesser i kystsonen. Så har jeg redegjort for tidligere, president, at havbruksnæringen har hatt en avkastning basert på denne tilgangen, som har lyet langt, langt over det som andre næringer har, og det er en del av bakgrunnen for at vi velger å foreslå innfør grunnrente for havbruksnæringen. Da går vi videre til siste hovedspørsmål, som stilles av representanten Hårek Elvenes. Elvenes, vær så god. President, i forslaget til forsvarsbudsjett for 2023 står det følgende. Regjeringens budsjettforslag bygger videre på de økonomiske forutsetningene i langtidsplanen og tidligere års satsinger, og innebærer også i 2023 en betydelig bevilgningsøkning. Videre står det å lese. Regjeringen foreslår et forsvarsbudsjett på 75,8 milliarder kroner, en økning på 6,8 milliarder sammenlignet med et saldert budsjett 2022. Dette er en økning på om lag 9,8%. Justert for kompensasjoner, tekniske endringer og inntektsøkninger øker regjeringen forsvarsbudsjettet med 7,8%, om lag 4,5 milliarder, sammenlignet med saldert budsjett 2022. President, regjeringens fortelling om forsvarsbudsjettet før budsjettfremleggelsen og etter budsjettfremleggelsen har jo vært fortellingen om en betydelig satsing på forsvar og beredskap. President, statsbudsjettets gulbok forteller i midlertid en helt annen historie. Sitat. Utgiftene til forsvarsformål anslås å gå ned med 0,2% fra 2022 til 2023. Korrigert for utgifter til kampflyanskaffelsen viser utgiftene til forsvarsformål en nedgang på 0,9% fra 2022 til 2023. President, spørsmål. Har regjeringen lagt frem et budsjettforslag for 2023 som gir en realnedgang eller en realøking? Og hvor stor er i så fall realnedgangen eller realøkningen? Statsråd Bjørn Arild Gram. President, vi er i en alvorlig sikkerhetspolitisk situasjon, og vi har behov for å styrke våre forsvarsevne og beredskap både på kort og på lang sikt. Derfor så ble det jo lagt frem et budsjett for i år med betydelig styrking av forsvaret. Vi har gjennom tilleggsbevilgninger gjennom år i år, og ikke minst etter Russlands angrep på Ukraina, lagt inn ytterligere betydelige styrkinger, også på sivil side, men på forsvaret, men da knyttet til mer aktivitet, tilstedeværelse, oppfylling av lagre, styrking av etterretningstjenesten,
tilrettelegging for alliert mottak med videre. Så har vi lagt fram et statsbudsjett for neste år, 2023, hvor vi går videre med ytterligere styrkinger. Det er en betydelig realvekst sammenlignet med saldert budsjett for i år. Og den historien som representanten Elvenes nå ønsker å fortelle om å sammenligne de her ulike prosentene, er jo egentlig litt meningsløs, for at det er altså ikke sånn at vi svekker forsvarsbudsjettet, vi styrker forsvarsbudsjettet reelt. Så har vi da i tillegg hatt en ekstraordinær styrking i 2022. Så er det viktig, president, å ha med seg følgende, nemlig at en rekke tiltak knyttet til den ekstraordinære styrkingen i årets budsjett, er jo styrkingen som har stor betydning for det året vi går inn i. Det at vi for eksempel da, har satt av, brukt flere 100 millioner til, innenfor forsvarsbygg, til nybygg og anlegg, til tiltak til å styrke evnen til alliert mottak, det forsvinner jo ikke 1. januar. Det ligger der videre. Vi har en betydelig styrking av lagerbeholdningene med ytterligere personlig bekledning og utrustning. Vi har satt av 800 millioner mer til anskaffelse av ammunisjon, økt antall sonarbeider. Dette er jo styrkninger av lagrene våre og beredskapene våre, som har betydning også inn i neste år, president. Elvenes. President, da konstaterer jeg at ministeren bekrefter at realbevilgningen til forsvarsformål i 2023 er mindre enn i 2023, enn i 2022. Til tross for at man har spent buen veldig høyt i forkant og for så vidt i etterkant. Og den sikkerhetspolitiske situasjonen er meget alvorlig. Og så må jeg jo minne ministeren om at de økningen som du selv nevnte, finansieres jo delvis ved å skyve på investeringen. Men det ligger utenfor dette spørsmålet. Spørsmålet er, hvorfor har man kommunisert utelukkende en økning i forsvarsbevilgningen når det de facto er en realnedgang? Statsråd Gram. President, jeg må igjen gjenta at dette blir en merkelig forsøk på å fremstille at vi ikke satser på forsvarsbudsjettet, for det gjør vi også vittlig. Vi har gjort det i budsjettet for i år. Vi har i det ordinære budsjettet med tilleggsnummeret, la vi på i forhold til Solberg-regjeringens forslag. Vi har hatt kraftig engangs tilleggsstyrking i år, men som har virkninger for neste år, som jeg nettopp har redegjort for. Og så legger vi nå den en realvekst på 4,5 milliard sammenlignet med saldert budsjett. I tillegg til det, så har vi gjort vridninger innenfor rammer. I tillegg til det, hvor at vi holder på et høyt investeringsnivå, men ikke øker det like mye som forutsatt i langtidsplan, rett og slett for at vi må sikre at vi har et forsvar som fungerer her og nå, at vi har midler til drift, til stedeværelse, aktivitet, for å håndtere den oppståtte sikkerhetspolitiske situasjonen, og det er prioriteringen, president, som jeg er meget komfortabel med, og som jeg mener helt rett den situasjonen vi står i. Første oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Ine Eriksen Søreide. Søreide, vær så god. Ja, president, forsvarsministeren må jo gjerne mene at det er meningsløst å sammenligne, men Finansdepartementet synes ikke det er meningsløst å sammenligne, og de har en tabell på side 55 i gul bok som forteller veldig tydelig om Stoltenberg-periodens realnedgang gjennomsnittlig på 0,8% i forsvarsformål per år, en real økning på 3,7% i Solberg-regjeringens 8 år i gjennomsnitt, og da en gjennomsnittlig årlig real nedgang mellom 2022 og 2023 på minus 0,2. President, den tabellen er det selvfølgelig fint forsvarsministeren også å lese, og der er det altså sammenlignbare tall i en tidsserie helt fra 2009. Men president, statsråden sier flere ganger at engangstilleggene er av stor betydning også for neste år. Men president, på side 59 i gul bok så står det at denne realnedgangen som vi viser til i all hovedsak skyldes at de store ettårige utgiftene i 2022 ikke videreføres i 2023. Statsråd Gram. President, poenget var jo at den bevilgningen vi foretok i 2022 med de investeringene vi foretar i 2022 har effekt for vårt beredskap og forsvarsevne og i 2023. Når vi har investert i økt tilrettelegging for alliert mottak i Indre Troms, i Bardufoss, så er jo det noe som ikke er en fasilitet som ikke er bort 1. januar. Da er jo mottakskapasiteten varig styrka. Når vi har fylt opp lagrene våre med ammunisjon for eksempel, vel, da har vi styrka lagrene våre. Det var det som var
poenget mitt, og det mener jeg er noe som står seg veldig godt. Vi har gjort tiltak i år som har mer varig effekt på våres forsvarsevne og beredskap, president. Den muntlige spørretimen er nå omme, og vi går til sak 2, ordinær spørretime. Det blir noen endringer oppsatt i spørsmålslisten, og presidenten viser en sammenheng til den elektroniske spørsmålslisten i salen. Første spørsmål er fra representanten Alfred Jens Bjørlo til statsråd Trygve Slagsvold Vedum. Bjørlo, vær så god. President, takk for det. Mitt spørsmål går som nevnt til finansministeren og lyder som følger. På presskonferansen 28. september om innføring av grunnrenteskatt sa finansministeren, citat, punkt nummer 1 er når vi nå innfører en grunnrenteskatt på havbruk, så skal cirka halvparten være igjen i kommunal sektor. Så de kommuner som har havbruk skal sitte igjen med mer etter dette grepet enn før dette grepet, citat slutt. Mener statsråden fremleis at det er sikkert at havbrukskommunene vil sitte igjen med mer penger etter at regjeringen la frem en ny skattepakke for havbruksnæringen enn før, og kan statsråden utdype hvorfor det er slik? Altså, Trygve Slagsvold Vedum? President, ja. Bjørlo? President, jeg regner med at kommuner over hele landet blir beroliget over det utdypende svaret fra finansministeren. Det som er fakta her er jo at i forrige runde med auksjon på nye laksekonsesjoner ble det solgt produksjonskapasitet på 6,9 milliarder kroner. I årets auksjon, før regjeringens presskonferanse, var det forventet at den nye auksjonen vil gi inntekter på rundt mellom 8 og 9 milliarder kroner. Resultatet vet vi nå, det ble 4 milliarder, altså en halv levering av inntektene til fellesskapet tar på ca. 4 milliarder kroner. Kommunene mister dermed, ut fra systemet dette skal fordeles på, mister vertskapskommunene dermed 40% av denne tapte summen på 4 milliarder. Altså 1,6 milliarder mister kommunene, fordelt på to år. 800 millioner i tap per år i 2022 og 2023. Mener finansministeren at kommunene, vertskapskommunene, sitter igjen med mer penger etter at regjeringen lanserte dette grepet enn før i 2023. President, med den omleggingen vi foreslår, og som nå er på høring, så vil vertskommuner og vertsfylker sitte igjen med mer penger fra havbruksnæringen. Og det her er jo tenkt som en langsiktig endring, ikke til avhengig av det enkelte års auksjoner, men at du skal ha en fast kontantstrøm, både gjennom da den endringen i produksjonsavgiften som ligger der, og også i det nye forslaget om naturressursskatt. Og så har jo regjeringen slått fast som prinsipp at vi vil ha grunnrente. Vi skal gjøre det på en måte som gjør at vi skjermer i stor grad de små og mellomstore med spesielle grunnrentebeskatninger med et bunnfradrag som alle skal få glede av. Og at når vi skal gjennomføre og komme med en proposisjon til Stortinget til våren, at det skal den endelige modellen som da legges, skal sikre at vertskommuner og vertsfylker sitter med mer enn i dag. Og det er nettopp derfor vi har det også på høring. Vi har lagt frem noen grunnpilarer for den omleggingen. Så skal vi få innspillet og komme med den endelige modellen i en forslag til Stortinget i løpet av våren. Gjør det. Ja, president. Dette begynner å bli så vagt at å kalle dette en garanti, tror jeg i hvert fall vil berolige de færreste kommunepolitikere rundt om i havbrukskommunen i Norge. Realiteten er at i 2023 så vil norske kommuner sitte igjen med 800 millioner mindre gjennom lakseauksjonene enn en lå an til å gjøre før regjeringen lanserte sin nye skattepakke, så vil den få noe økt produksjonsavgift, kanskje 250 millioner, så netto taper norske vertskommuner ca. 550 millioner kroner i 2023. Så er det jo riktig, som finansministeren sier, at i 2024 vil det komme også noen nye system, naturressursskatt og så videre. De skal fordeles på alle landets kommuner, slik at Oslo kommer til å få mest, dette går ikke eksklusivt til havbrukskommunene, mens tapet i inntekt og verdier kommer til å ligge der over tid. Så da spør jeg igjen, kan statsråden bekrefte at i 2023 sitter vertskommunen igjen med mindre, men kan du garantere at den i 2024 vil sitte igjen med mer etter dette grepet enn før dette grepet som altså, vertskommunen for havbruk i Norge? President, jeg kan jo beskylde så mye, men at ordet ja er vagt, det er jeg helt usikker på. Det er ganske tydelig på at vi har et klart mål for regjeringen, at vertskommunen og vertsfylker skal sitte igjen med mer. Det er hele målsettingen. Men så nettopp fordi at man har en høring og et høringsinstitutt, så skal man få innspill. Nettopp å sikre at vertskommuner og vertsfylker
og kysten skal sitte igjen med mer penger etter en omlegging enn før omleggingen. Men så er dette en varig omlegging, så det er ikke bare fra år til år, for dette her skal bli mer fast kontantstrøm, som gjør at det blir mer stabilitet, mer trygghet, lettere også å budsjettere for kystkommuner over tid. Så når denne omleggingen er gjennomført, og hvis Senterpartiet og Arbeiderpartiet får flertall for sine forslag her i salen, så vil distriktsfylker, vertsfylker og vertskommuner for havbruk sitte igjen med mer over tid. Det kan selvfølgelig være enkeltår, det kan være på grunn av akkurat den og den auksjonen, men over tid vil de sitte igjen med mer penger enn før. Det er hele målsettingen, og det er en av grunnene for at vi gjør det, og vi skal skjerme i stor grad de små med et reelt bunnfradrag. Da går vi videre til neste spørsmål, som er fra representanten Seher Aydar til utenriksministeren, som besvares av utviklingsministeren på vegne av utenriksministeren. Aydar, vær så god. President, siden den kurdiske kvinnen Jina Amini ble drept, har protestene i Iran vokst seg store. Demonstranter blir utsatt for vold, tortur, drap, fengsling og bortføring. Motstanden er likevel stor, og folket protesterer for kvinne, liv, frihet. Eller Jin, Jian, Azadi, Zen, Zendegi, Azadi. Samtidig slår PST fast at Iran bruker sin offisielle representasjon i Norge til å kartlegge og overvåke opposisjonelle her. Det truer både dem som ytrer seg her og deres gjenværende familie i Iran. Vil utenriksministeren kalle Irans ambassadør inn på teppet? Statsråd Anne Beate Kristiansen Tvinnereim. President, i likhet med representanten ser regjeringen med stor bekymring på utviklingen i Iran. Menneskerettighetssituasjonen er alvorlig. Evin-fengselet som brant i helga skal være overfylt av fanger. Vi fordømmer den økende brutaliteten og den uforholdsmessige voldsbruken som myndighetene i landet har tatt i bruk siden Mahsa Aminis død. Dette har Utenriksdepartementet tydelig gitt uttrykk for. Det har vært gjort både direkte overfor Irans utenriksminister, da utenriksminister Huitfeldt møtte ham i New York i forrige måned, den 22. september, og en rekke ganger i utenriksdepartementets møter med Irans ambassadør i Oslo, sist da statssekretær Rimestad hadde et møte med ham 5. oktober. Norge har også gitt klart uttrykk for våre bekymringer i de møter vår ambassade i Teheran har hatt med iranske myndigheter siden demonstrasjonene startet. President, la dette være klart. Norge står sammen med de fredelige demonstrantene i deres krav om respekt for grunnleggende menneskerettigheter. Vi forventer at Iran etterlever sine menneskerettslige forpliktelser. Iranske myndigheter må lytte til folket. Ytringsfriheten må respekteres. Retten til å kunne ytre seg fritt og ha fri tilgang til informasjon er en grunnleggende menneskerettighet. Det iranske moralpolitiets håndhevelse av hijab-påbudet er kvinneundertrykkende. Å slå ned på fredelige demonstranter med skarp ammunisjon er uakseptabelt. Men opprøret i Iran handler om mer enn hijab. Det er tydelig at mange iranere ikke lenger vil akseptere mangel på frihet og myndighetenes brutalitet. Og vi ser en økende splittelse mellom landets styre og flertallet av befolkningen. Noe som også kan skyldes den økonomiske utviklingen og manglende framtidsutsikter. Og Norge vil fortsette å engasjere seg for menneskerettighetssituasjonen i Iran. Dette, president, gjør vi ved å møte myndighetene, støtte de som blir rammet, forhandle i FN og bruke så mange anledninger som mulig til å uttrykke norske synspunkter, inklusive i møter med Irans ambassade i Oslo. Aydar. President, la meg være tydelig. Det er ikke håndhevelsen av hijab-forbudet som er kvinneundertrykkende. Det er selve forbudet som er kvinneundertrykkende. Og det er selve styresettet som er kvinneundertrykkende, menneskeundertrykkende. I 4 uker har folk protestert for frihet mot det brutale regimet. Og for å begrense det som kommer, kommer til omverden, så blir internett stengt, og mennesker blir drept og fengslet. Det styrker også behovet for at folk som befinner seg utenfor Iran deler informasjon om det som skjer. Men heller ikke de er helt frie fra regimets lange hånd. Iran har brukt agenter og ambassaden aktivt for å kartlegge opposisjonelle og
prøve å skremme dem fra å ytre seg. Det kommer fram i PSTs trusselvurdering, og at disse landene, blant annet Iran, ønsker at politiske motstandere skal trues til taushet. Det er realiteten. Hvilken virkemiddel finnes det når diplomater eller andre staters institusjoner opptrer uakseptabelt og i strid med gjeldende lover, regler og avtaler, hvis statsråden kan gjengi fra det mest dramatiske og nedover? Statsråd Tynre. Takk, president. Jeg må bare understreke at vi forventer at Irans ambassade i Oslo forholder seg til de føringene som Wien-konvensjonen om diplomatisk samkvem gir om hva som er en ambassades virksomhet. Og dersom norske myndigheter mottar konkrete enkelthenvendelser rundt dette spørsmålet, så kommer dette til å følges opp uten at jeg kan gå nærmere inn på dette her. Og jeg vil understreke, president, at utenriksminister Huitfeldt altså har tatt opp menneskerettighetssituasjonen direkte med sin iranske kollega, og Utenriksdepartementet har, som jeg nevnte, jevnlig kontakt med Irans ambassadør i Oslo. President, jeg spurte egentlig ikke om kontakt, jeg spurte om ambassadøren ble innkalt på teppet, og jeg spurte om hva slags virkemidler som finnes som kan tas i bruk. Og det svarte heller ikke statsråden på. Men det som er klart er at PST har selv i trusselvurdering nevnt Iran som autoritære stater som bruker sine etterretningstjenester til å kartlegge og overvåke personer i Norge. Det er realiteten. Det er alvorlig. Og menneskers ytringsfrihet, norske borgers ytringsfrihet, blir begrenset i en tid hvor de føler enorm behov for å si fra om det som skjer i Iran. Hvorfor for eksempel utvises ikke diplomater som åpenbart driver med etterretningsvirksomhet for å true folk i Norge til taushet? Hva slags tiltak settes i gang for å avdekke og sørge for at folk ikke blir utsatt for spionasje i Norge? Statsråd Fridtjof. President, jeg gjentar at dersom norske myndigheter mottar konkrete enkelthenvendelser rundt spørsmål om den type virksomhet som representanten uttaler seg om, så vil dette følges opp av riktige myndigheter uten at jeg kan gå nærmere inn på det i denne sal på dette tidspunkt. Og så må jeg også gjenta at kontakt med både ambassaden i Oslo og utenriksministeren fra Iran er gjennomført ved en rekke tilfeller, så spør representanten om det er nødvendig å kalle ham inn på teppet. Det har ikke vært nødvendig å kalle ham inn på teppet, fordi ambassadøren har mottatt vårt budskap. Hvordan vi best kommuniserer med Irans ambassade i Oslo er noe vi fortløpende vurderer, avhengig av utviklingen fremover. Da er neste spørsmålstiller Marie Sneve Martinussen fra Rødt. Og spørsmålet går til Kjersti Toppe, statsråd. Tusen takk, president. Økt priser på strøm, drivstoff, mat og bolig gjør det stadig vanskeligere for norske familier. Verst går det ut over dem som har minst fra før av. SIFO har funnet ut at 200 000 husholdninger nå er så ille ute at de kan bli nødt til å hoppe over måltider for å få endene til å møtes. Priskrisa gjør at flere norske barn vil vokse opp i fattigdom og ikke får de samme mulighetene som sine klassekamerater. Vi vet at barnetrygd reduserer barnefattigdommen, så hvorfor vil statsråden og regjeringen gjennomføre et reelt kutt i barnetrygden i 2023? Statsråd Toppe. President, av flere årsaker, ikke minst på grunn av krigen i Europa, så har vi en spesiell økonomisk situasjon i Norge. Og vi må forberede oss på høyere levekostnader, og mange av oss vil oppleve en trangere privatøkonomi i tida fremover. Og de økende priserne rammer alle, men har et sted som har lite fra før, og jeg er bekymret for barnefamilier som sliter, og jeg er særlig bekymret for ungene i disse familiene. For regjeringen så er det viktig at vi skal arbeide og få gode levekår for alle barnefamilier, og derfor så er trygg økonomisk styring noe av det viktigste vi gjør for vanlige folks lommebok og for barnefamiliene. Og det betyr at vi må prioritere hardt i statsbudsjettet. Regjeringen har lagt frem et forslag til statsbudsjett der vi foreslår flere tiltak som skal gjøre det bedre for barnefamilier sin økonomi og barns sine muligheter.
Barnetrygde er en svært viktig universell velferdsordning som når alle barn uansett bakgrunn. Og de siste årene så har det jo vært en debatt om barnetrygde burde bli skattlagt eller behovsprøvd. Og jeg vil i alle fall slå fast at for regjeringen så er det viktig at vi skal videreføre barnetrygde som en universell ordning, en universell velferdsordning som skal gå til alle barnefamilier for å utjevne forskjeller mellom barnefamilier og andre grupper i samfunnet uten forsørgeransvar. Det vi foreslår i statsbudsjett for neste år, det er en omlegging av særfradraget til enslige forsørgere, som vil gi i alle fall en økning i barnetrygden på 11 500 kroner i året til enslige forsørgere med lavest inntekter. Vi prioriterer 50 millioner kroner til det i statsbudsjettet. Og det vil være spesielt viktig for enslige forsørgere som ikke har kunnet nytte seg av særfradraget i skattesystemet, enten delvis eller ikke i hele tatt. Tall viser at det er 7500 som hadde for lav inntekt og nyttet seg av særfradraget i sin fulle, og i tillegg kom med grupper som da hadde så lav inntekt at de ikke kunne nytte seg av særfradraget i hele tatt. Disse enslige forsørgerne vil da få en dobling av barnetrygda si, og opp mot 9600 kroner til neste år, helårsvirkende 11500. Det er i alle fall viktig, synes jeg, for en gruppe som vi vet har en stor risiko for å oppleve familiefattigdom eller å streve med å ha dårlig råd, særlig i en tid som dette. Så foreslår jo vi andre prioriteringer i statsbudsjettet som går mot barn og unger, for eksempel billigere barnehage, SFO og tilskuddsordning for inkludering av barn og unge for å gi gratis aktiviteter, ferieaktiviteter, fritidstilbud og utstyrssentraler som gjør at barn ikke skal bli ekskludert selv om økonomien er dårlig. Martinussen. Presidenten må understreke at de tiltakene regjeringen gjør, de synes jeg er veldig gode. Omleggingen av skattefradrag for enslige forsørgere er bra i seg selv, men det er altså 50 millioner i økning. Mens det å fryse barnetrygden på dagens nivå i krona og øre, det utgjør jo 500 millioner i reelt tap i kjøpekraft for norske familier. Og vi har jo alle opplevd at den hundrelappen vi hadde liggende i pengeboka fra i fjor, den er verdt mye mindre i år. Og vi står jo i en priskrise som er helt eksepsjonell, og som går ut over dem som har minst fra før av. Som kjent unger får ikke noe lønnsvekst, så da er det barnetrygda som på en måte må ta igjen det at alt unger skal ha, har blitt dyrere. Så spørsmålet blir jo hvordan man kan ikke finne råd til å øke barnetrygda når man samtidig vet at vi har så mange milliardærer i Norge at det ikke er plass til dem på Norges liste over de 400 rikeste, og at matkøene utenfor fattighuset vokser parallelt med formuene til dagligvarebaronene. Statsråd Toppe. Takk. Det er et viktig spørsmål, og i tid vi er i nå, så er det jo selvsagt viktig at vi prioriterer rett, og at vi har gode ordninger for de som er mest sårbare. Så er det jo også slik at vi har gjort et valg fra regjeringens side, som jeg synes det er helt forståelig at det kan bli stilt spørsmål om. Men vi har brukt pengene på andre tiltak på barnefeltet, som betyr at disse barnefamiliene får lavere rekninger, mindre, altså billigere rekninger, eller mindre utgifter til for eksempel barnehage, til SFO, til gratis utstyr, gratis ferieaktiviteter. Og det er jo veldig målrettet her og nå, og i en tid etter pandemien så tenker vi at det var en rett prioritering i stram tid. Ja, det er fint for alle dem som får litt billigere barnehage eller får muligheten for å låne utstyr. Men barn er jo også eldre enn 6 år, og barnetrygden for 6-18 år gamle unger er jo allerede mye lavere enn barnetrygden for de minste ungene. Og det her blir jo litt å sette sånn svake grupper opp mot hverandre. Skal du, de familiene som har små unger eller de som har store unger, Rødt sitt poeng er at priskrisen er voldsomt alvorlig. Jeg tror den er mer alvorlig enn noen av oss egentlig klarer å ta inn over oss, fordi vi faktisk har en lønn som gjør at vi tåler den prisøkningen ganske ok.
Men den alvorlige krisen, den hadde krevd en regjering som sendte regningen der den hører hjemme. Vi leser nå historier om hvordan Kiwi og Meny driver på med både krympflasjon og andre triks for å sikre at deres fortjeneste er det eneste som står vernet gjennom både krig og inflasjon, koronakrise. Hvorfor vil ikke regjeringen heller sende regningen til dem som tjener store penger på denne priskrisen heller enn til norske barnefamilier ved å fryse barnetrygden? Statsråd Toppe. Takk, president. Jeg vil understreke at barnetrygden er viktig, og den skal bevares som en universell velferdsordning. Og vi har jo gjort en styrking for enslige forsørgere, og så har vi gjort andre prioriteringer. Jeg må også nevne den store omfordelingen i statsbudsjettet med å gi lavere skatt til de som har under 750 000 i inntekt, og videreføre strømstøtteordninger, så vi må se på de ordningene som også er veldig viktige for barnefamilier. Så er det rett at det er et kunstig skille i barnetrygde i dag for unger under 6 år og over 6 år, som er egentlig ikke kan forsvares utifra det som er de faglige argumentene. Men derfor mener jeg at dette med å gi gratis ferieaktiviteter, fritidsaktiviteter, utesentraler. Det er noe som ungdommene synes er veldig viktig, og det er også viktig i det vil virke her og nå og få effekt til neste år. Da går vi til neste spørsmål som stilles av representant Mimir Kristjansson fra Rødt til barne- og familieminister. Kristjansson. President, dette spørsmålet skulle egentlig vært stilt til landbruksministeren, men jeg takker for at statsråd Toppe har mulighet til å være superreserve i dag. Frivillige organisasjoner, de forteller om rekordlange matkøer i norske byer, og en fersk rapport fra SIFO slår fast at 200 000 norske husstander enten hopper over måltider, eller må gå til NAV eller frivillige organisasjoner for å få mat. Og likevel velger altså regjeringen å kutte 600 000 kroner i tilskuddet til organisasjonen Matsentralen, som er ansvarlig for distribusjon av mat til alle de frivillige organisasjonene landet over, som deler ut mat til de som ikke har råd til å sette mat på bordet til seg selv. Og hvordan kan statsråden og regjeringen rettferdiggjøre et sånt kutt når matkøene vokser i Norge? Statsråd Toppe. President, regjeringen er opptatt av frivilligheten, og Landbruks- og matdepartementet følger opp dette og har over flere år satt av midler til frivillige organisasjoner over sitt budsjett. Under forrige regjeringsperiode så har støtte til enkelte organisasjoner økt veldig masse. Blant annet fikk Matsentralen Norge i 2019 en øke på 7 millioner kroner. Med utgangspunkt i den økonomiske situasjonen så har det vært beinharde prioriteringer i årets budsjett, og på Landbruks- og matdepartementet sitt område så fant jeg det nødvendig å foreta kutt i budsjettet på flere områder, blant annet tilskudd til landsdekkende organisasjoner, og som til sammen så er det blitt foreslått en reduksjon på 7,5 millioner kroner på Landbruks- og matdepartementet sitt budsjett. Samtidig så er det jo ingen tvil om at Matsentralen gjør en veldig viktig jobb. Matsentralene har viktig forebyggende effekt på å redusere matsvinn, og gjennom å distribuere fullverdig overskuddsmat fra produsenter, grossister og dagligvarerbutikker til folk som trenger det. Så har Landbruks- og matdepartementet og Helse- og omsorgsdepartementet sammen med matbransjen bidratt til å opprette Norges første matsentral i 2013, og det er blitt bevilget midler etter da. Så er det sånn at selv om det har vært et kutt på 600 000, som representanten sa, så får matsentralen fortsatt altså en av de organisasjoner som får mest støtte over den ordningen på Landbruks- og matdepartementet sitt budsjett. Så de får fremdeles 7,1 millioner mot 7,8 millioner i fjor. Så er det jo også et poeng her at Landbruks- og matdepartementet sin støtte til Matsentralen er først og fremst begrunnet som et tiltak for å bidra til å nå regjeringens og FNs bærekraftsmål om å halvere matsvinnene
innen 2030. Og for å nå det så gjør også regjeringen andre tiltak for å nå det målet, blant annet om å koordinere regjeringens og matbransjens avtale om reduksjon i matsvinn og innhente statistikk om matsvinn i offentlig sektor og husholdninger og å støtte matbransjens eget arbeid mot matsvinn. Kristiansen. President, jeg takker statsråden for svaret, og det er riktig som statsråden sier at politikk handler om prioriteringer og av og til om beinhare prioriteringer. Sånn er det for alle partier i denne salen når vi skal lage våre alternative budsjetter, at noe prioriteres ned og noe prioriteres opp, noe anses som viktig nok til å komme med og noe anses som ikke så viktig så det kan kuttes litt i. Men det som er uforståelig for meg, president, det er hvorfor utdeling av mat til mennesker som går sultne og legger seg i Norge, til familier som ikke kan sette mat på bordet til sine barn, hvorfor det er blitt prioritert ned, og hvorfor det ikke har nådd opp i den beinharde prioriteringen som regjeringen har vært gjennom. Statsråd Toppe. Takk, president. Regjeringen gjør jo veldig mange viktige prioriteringer for å redusere forskjellene og for å støtte opp om grupper i samfunnet som sliter i den tid vi er i, blant annet barnefamilier, som jeg også var inne på i det forrige spørsmålet. Så forstår jeg også her at det blir stilt spørsmål til et slikt kutt, eller i forslaget til statsbudsjett, så vil jo jeg igjen understreke at det er fremdeles en av de største mottakerne på Landbruk- og matdepartementet sitt budsjett når det gjelder landstekkende organisasjoner, og det er fremdeles over 7 millioner kroner i støtte. Og så er det jo et poeng at bakgrunnen for dette, det gjelder jo matsvinn, det er slik at kuttet går utover organisasjoner med gode formål som Matsentralen. Takk for det, president, og takk for svaret. Grunnen til at Matsentralen er nødvendig er jo at matkøene i norske byer vokser og vokser. Og man kan gjerne si at Matsentralen får mye penger, men de får altså ikke på langt nær nok penger til å ta av for den etterspørselen etter gratis mat som er, til å ta av for det bidraget som frivillige organisasjoner har lyst til å gi, til å ta av for all den maten som dagligvarebransjen faktisk har lyst til å gi dem. Og dette henger jo blant annet sammen med det spørsmålet min partikollega representant Martinussen stilte i stad, fordi at når man lar barnetrygden stå stille, når man ikke øker minstsatsene på uføretrygd eller pensjon eller arbeidsavklaringspenger og det, da må jo flere stille seg i matkøde, og da blir det jo behov for Matsentralen, men å kutte i begge ender, det går galt. Men jeg vil jo bare stille et kanskje litt konstruktivt spørsmål til slutt, og det har regjeringen på noe tidspunkt vurdert å flytte Matsentralen fra Landbruksdepartementets budsjett, sånn at det ikke lenger er tiltak mot matsvinn, men faktisk et tiltak for å sørge for at folk ikke går sultne og legger seg i Norge? Statsråd Toppe. Takk, president. Altså, det er ikke vurdert som jeg er kjent med, men det er jo klart at Matsentralen, den, selv om grunnen til at den ble opprettet, hadde med at den var et veldig viktig og fungerende tiltak for å få bukt med matsvinn. Men samtidig så oppfyller den et annet viktig formål som vi ser er ekstremt viktig i disse dager. Så det er jo noe som jeg ikke kan svare mer på nå. Jeg tror jo det er viktig at det er et slikt tiltak for å redusere matsvinn, men at vi kan se mer på den funksjonen Matsentralen har for å hjelpe folk som sliter, og prioritere den delen også og argumentere med det. Det tar i hvert fall jeg med meg, da kan jeg i hvert fall svare. Takk, da går vi videre på spørsmålslista, og spørsmål nummer 5 fra representanten Sofie Marhaug til barne- og familieministeren er trukket. Og neste spørsmål er fra Frank Edvard Sve til samferdselsministeren. Sve, vær så god. Ja, president.
Etter at regjeringen la fram sitt forslag til statsbudsjett for 2023, er det åpenbart at transportsektoren og samfunnsministeren sitt ansvarsområde er årets tapere. Andre tjenesteområder i regjeringen sitt statsbudsjettframlegg er på eller over den økonomiske rammen for 2022. I transportsektoren er det forslag om betydelige kutt. Hva er grunnen til at statsråden ikke har fått gjennomslag i egen regjering for transportsektoren og helt nødvendig infrastrukturbygging, som dermed setter tusenvis av plasser i hele landet i fare? President, vi kjenner alle til de utfordringene vi nå står overfor. Krig og energikrise i Europa og høy prisvekst. Regjeringens svar på dette er et ansvarlig og balansert budsjett som bidrar til en trygghet i folks hverdag. Vi ser klare tendenser til overoppheting i norsk økonomi. Det er fare for at priser og lønninger skal drive hverandre videre oppover, og det betyr at vi må bruke mindre oljepenger. Som det blir slått fast i nasjonalbudsjettet for 2023, arbeidsledigheten er svært lav, og sysselsettingen har økt. Det er vi selvfølgelig glad for. Arbeidsmarkedet har strammet seg til kraftig i løpet av våren og sommeren. Den registrerte ledigheten har den siste tiden vært nede på det samme lave nivået som under høykonjunkturen før finanskrisen i 2008. Mange bedrifter rapporterer at det er mangel på arbeidskraft, og at det begrenser kapasiteten og produksjonen. I takt med en mer moderat vekst i økonomien ventes etterspørselen etter arbeidskraft å dempe seg noe framover. Arbeidsledigheten ventes likevel å holde seg lav, og mange arbeidsgivere vil fortsatt ha vanskeligheter med å rekruttere arbeidskraft. Den registrerte ledigheten er i nasjonalbudsjettet anslått til 1,7% av arbeidsstyrken i gjennomsnitt både i 2022 og 2023. I 2024 så ventes ledigheten å øke noe, men den vil likevel ligge betraktelig under det gjennomsnittlige ledighetsnivået de siste 20 årene. President, deler av Nasjonal transportplan er ikke realistisk å følge opp i dagens situasjon. Vi kan ikke fortsette med den raske veksten i budsjettet som den forrige regjeringen la til grunn i Nasjonal transportplan. I tillegg så er det jo et ikke uvesentlig poeng at mange av prosjektene blir vesentlig dyrere med den prisveksten som vi opplever i dag. Vi får rett og slett mindre samferdsel for pengene vi bruker. Likevel så er det sånn at samferdselsbudsjettet er rekordhøyt i dag. Og totalt så har regjeringen lagt opp til en vekst på 1,7 milliarder kroner i bevilgningene. Regjeringens hovedstrategi er å ta vare på eksisterende infrastruktur. Det bygges veier og jernbane over hele landet. I byene er det en stor satsing på kollektivtransport, sykling og gange. Og vi prioriterer selvfølgelig en rasjonell framdrift i de prosjektene som allerede er satt i gang. I 2023 så er det lagt opp til å starte OPS-prosjekt E10, Riksvei 85, Kjelsund, Gullesfjordbotten, Langvassbukt, og tre store prosjekter eller delprosjekter under Nye veier. Det er også lagt til rette for videre arbeid med ny lufthavn i Mo i Rana og flytting av Bodø lufthavn. Takk. Sve? Ja, president, det jeg ikke forstår, det er at regjeringen legger opp til at det ligger an til å bli 1,2 milliard. Det er 1200 milliarder i overskudd i statsbudsjettet 2022 og 1400 milliarder i 2023. Og hva pengebruk er det en snakker om? Hva oljepengebruk er det en snakker om? Når en snakker om prisveksten er så høy innenfor transportbransjen og bygg og anlegg. Det er jo akkurat sånn at hvis en har kuttet avgiftene på drivstoff, så har en fått prisen ned. Transport, bygg og anleggsbransjen kunne da tatt en lavere pris ut til markedet, og en har fått altså prisveksten ned. Realiteten er at regjeringen kutter brutalt i masse prosjekter i hele Norge, som gjør at situasjonen for transport, bygg og anleggsbransjen går fra vondt til verre, og er dramatisk fordi de mister oppdraget sine rundt omkring. Og spørsmålet til statsråden er rett og slett, hva skal transport og bygg og anleggsbransjen bruke 30-40 tons grammaskiner til? Hva skal de bruke maskinene til? Ja, president, jeg tror jeg var rimelig tydelig på i mitt innlegg at det er nær sagt full kapasitetsutnyttelse. Det går nesten varmt, og det er sånn at det er usannsynlig mange store prosjekter i gang. Det er vel et 50-talls, det er 12 store jernbaneprosjekter og 30-40 store veiprosjekter. Så det er ikke mangel på oppdrag i den sektoren nå. Så er det jo sånn at
på mitt område så sitter man jo både med brems og gass. Vi vet ikke hvordan konjunkturene vil se ut fremover. Vi lever i en veldig usikker tid. Og det er helt åpenbart riktig å bremse og holde igjen på pengebruken på vårt område når situasjonen er slik den er nå. Takk. Svør. Ja, president. Regjeringen snakker hele tiden om å holde igjen på pengebruken. Men det gjelder kun privat næringsliv. Offentlig sektor, byråkratiet i både departement, direktorat og i statens vegvesen, kan det måtte være. Det er bare for å sette og ese ut også i fylkeskommunene. Men den skal altså kutte i privat næringsliv, den som skal skape verdiene som skal brukes til offentlig forbruk i neste omgang. Det å bygge infrastruktur som skal vare 75 år, eller kanskje lenger, det å bygge landet, det er helt nødvendig infrastruktur for at det private næringslivet faktisk skal kunne levere de skatteinntektene til det offentlige for å kunne ha offentlig forbruk. Det han ser, det er at det er når han kutter i de næringene som skal skape den verdien, så får en stor problem. Han sier at han har også masse oppdrag i dag, men utsiktene er slett ikke sånn. I Midt-Norge for eksempel, så er det altså tørke på oppdrag. Det vil altså ikke bli noe særlig oppdrag der i fremtiden. Og det er da spørsmålet til statsråden. Hvordan tenker han at det er transportbygge- og anleggsbransjen skal ha arbeid i fremtiden? Hva tenker du å si til de tilsette? Statsråd Nygaard. Ja, president. Vi har altså da en historisk lav arbeidsledighet nå, og det er høy utnyttelse av kapasiteten i økonomien, og det er sånn at de aller fleste innenfor bygg og anlegg har gode ordrebøker, men vi må selvfølgelig følge den situasjonen fremover, fordi vi er oppmerksom på at verden er usikker og ting kan forandre seg. Men jeg synes det er spesielt, president, at representanten da innledningsvis stiller et spørsmål hvor han på en måte går til angrep på regjeringen for at vi ikke bruker offentlige penger, og så i en av sine oppfølgingsspørsmål så får vi da kjeft for at vi bruker for mye offentlige penger. Så han må nesten bestemme seg da for hvilken kritikk han skal velge å legge seg på i forhold til regjeringen. Vi velger nå da å stramme inn på den offentlige pengebruken for å bidra til at vi ikke får en vekst i renter som går lenger enn det som er nødvendig, og bidrar til å dempe prisveksten i økonomien, i hvert fall ikke å skynde det på i feil retning. Da er neste spørsmål fra representant Bjørnar Moxnes til arbeids- og inkluderingsministeren. Moxnes. President, i sentrum av norske byer så kan man i dag se et syn som ikke er Norge verdig. Det står det lange køer av vanlige folk. De venter ikke på å få komme inn på konsert eller på muligheten til å kjøpe joggesko i begrenset opplag. Nei, de venter på å få utdelt mat, for de har ikke råd til å kjøpe maten selv. Sånn skal vi ikke ha det i Norge. Vi har bygd opp en velferdsstat som skal sikre alle mennesker det mest nødvendige. Hvor er NAV når matkøene øker, og hvorfor får de ikke hjelp der? Statsråd Persen. President. Økte priser treffer alle, og de som har minst fra før, de blir hardest rammet. Og dette er vanskelig for mange. Regjeringens utgangspunkt er at arbeid er veien ut av fattigdom. Utenforskap og sosiale utfordringer har i mange tilfeller sin årsak i manglende tilknyttet arbeidslivet eller lav inntekt. Og en god integreringspolitikk er også viktig for å sikre at flest mulig kan delta i arbeids- og samfunnsliv. I statsbudsjettet for neste år så har regjeringen fremmet flere forslag som kan bidra til at flere kommer i jobb. Vi prioriterer unge som står utenfor arbeid og utdanning. Samtidig skal også de som av ulike grunner ikke er i arbeid ha en økonomi som gjør at de kan leve verdige liv. Det gjør selvsagt sterkt inntrykk når personer står i matkø i mange byer. Og jeg vil samtidig understreke at alle personer som har et hjelpebehov kan henvende seg til NAV-kontoret for å få lagt frem sin sak, stille spørsmål og få informasjon og veiledning. Jeg vil videre understreke at sosialhjelpen er et nedre sikkerhetsnett for de som ikke selv kan sørge for sitt livsopphold. Og slik hjelp skal gis etter en vurdering av den enkelte situasjon og faktiske behov. Her skal NAV-kontoret bruke skjønn. Og jeg har ikke mottatt informasjon om hva som er bakgrunnen til alle de som står i matkø, eller hva som slags kontakt de eventuelt har hatt med NAV-kontoret på forhånd. Staten har veiledende satser for økonomisk og sosialhjelp. Disse prisjusteres vanligvis fra årsskiftet etter anslått vekst i konsumprisene, og i år så ble satsen i tillegg oppjustert ekstraordinært med virkning fra 1. juli på grunn av økte levekostnader.
Fra 1. september i år skal barnetrygden holdes utenfor ved vurdering av søknad om økonomisk sosialhjelp, noe som bedrer økonomien til de fattigste barnefamiliene. Jeg vil avslutningsvis understreke at trygg økonomisk styring er viktig også for folks økonomi. Regjeringen har samtidig foreslått en rekke tiltak på flere departementers områder som vil virke omfordelende og ha direkte betydning for folks familieøkonomi. Blant annet foreslår regjeringen å redusere inntektsskatten for de med inntekter under 750 000 kroner og øke skatten for andre. Vi foreslår også redusert makspris i barnehage. Forlenget strømstøtte vil være av stor betydning for alle husholdninger, og dette er bare noen av tiltakene som kan bidra til utjevning og bedre økonomien til personer med lav inntekt. Moxnes. President, takk for svaret. Det står i sosialtjenesteloven at de som ikke kan sørge for sitt livsopphold gjennom arbeid eller har andre økonomiske rettigheter, har krav på økonomisk stønad, sitat slutt. Denne loven har statsråden ansvaret for. Her står det svart på hvitt at de som ikke klarer å få endene til å møtes, de skal få hjelp på NAV. Og ingen står i matkø hvis ikke de må, men matkøenes eksistens er derfor et tydelig tegn på at NAV ikke gjør jobben sin, og at systemet har sviktet. Vi stortingspolitikere kan ikke skylde på andre når sikkerhetsnettet rakner, så jeg forventer derfor at statsråden tar tak i dette. Og hvis problemet skyldes lover eller bevilgninger, så vil Rødt mer enn gjerne bidra hvis statsråden kommer tilbake til Stortinget med tiltak i den retning. Men kan da statsråden si om det er her det skorter? Handler det om penger, eller handler det om lover? Statsråd Persson. President, som jeg var inne på i mitt forrige svar, så er det litt vanskelig å vite om alle disse menneskene har vært i kontakt med NAV-kontorene. Men det er slik, som representanten Moxnes sier, president, at kommunene har både rett og plikt til å gjøre individuelle vurderinger av hvilke utgifter som er nødvendige for å sikre et forsvarlig livsopphold. Og som jeg sa, så er de veiledende satsene oppjustert, også ekstraordinært i år. Og så vil jeg likevel også gjøre oppmerksom på at prisveksten seneste tiden i stor grad gjelder jo da utgifter som ligger utenfor satsene for sosialhjelp, som strøm, bolig og drivstoff. Og dette er jo utgifter som varierer mye, og derfor så skal de i alle tilfeller vurderes konkret og individuelt. Og Arbeids- og velferdsdirektoratet har i juni i år videreformidlet informasjon fra departementet til statsforvalteren om prisveksten sin betydning for utmåling av økonomisk sosialhjelp. Og det ble blant annet understreket dette med at NAV-kontorene har både rett og plikt til å foreta individuelle vurderinger. Moxnes, vær så god. Ja, president, vi har definitivt en priskrise i Norge, og vi har også en lovfestet rett til å få hjelp hos NAV. Så hvis ikke kommunene følger opp loven, så må statsråden snarest ta tak. Det er noe grunnleggende gærent når altså mange mennesker stiller seg i kø for å få utdelt mat i landet vårt. Og da holder det ikke å bare peke på at sosialhjelp det er et kommunalt ansvar. Skal vi tro mediene, så er det mange av de som står i matkøer som nå mottar trygd eller pensjon. Og når folk med ytelser fra NAV må stå i matkø, så er det også et tydelig tegn på at trygdene da er for lave. Derfor så vil jeg utfordre statsråden til slutt på dette med å øke minstesatsene i folketrygden. Det har Rødt tatt ordet for gjentatte ganger. Nå i lys av priskrisa og økende matkøer, ser statsråden behovet for det. Statsråd Persson. President, vi har i juni i år mottatt rapport fra pensjonsutvalget som peker nettopp på at folketrygden må være også mer sosialt bærekraftig for å være økonomisk bærekraftig. Og jeg har varslet at i løpet av vårsesjonen så vil jeg komme med en stortingsmelding til Stortinget som følger opp pensjonsutvalget sin evaluering. Jeg synes jo at det er viktig at vi også ser på disse tingene i en sammenheng. Og selv om NAV da har et særskilt ansvar for å være tilgjengelig for de som av ulike årsaker har behov for sosiale tjenester, gjerne i tillegg til trygd andre ting, så vil det være veldig viktig at også det rommet for å bruke skjønnsmessige individuelle vurderinger
brukes av kommunene. Så har jo vi heldigvis funnet rom for å pris- og lønnsjustere ytelsene i år, for første gang på lenge. Da er dette spørsmålet ferdig, og vi går til neste spørsmål, som er fra representanten Anna Molberg til arbeids- og inkluderingsministeren. Molberg, vær så god. President, undertegnede stilte nylig et skriftlig spørsmål til statsråden om at saksbehandlingstiden for pleiepenger har økt drastisk i nyere tid, og at flere foreldre med alvorlig syke og døende barn opplever det som veldig belastende at saksbehandlingstiden har gått fra å være noen få uker helt opp til 4 måneder. Og det var betryggende at statsråden i svaret anerkjente problemstillingen, men det ble ikke varslet noen tiltak annet enn at departementet følger utviklingen. Kan statsråden gjøre noe mer konkret for å avhjelpe situasjonen? Statsråd Persen. President, når foreldre søker om pleiepenger, så er de i en vanskelig situasjon. Pleiepenger er en ordning som skal kompensere for tapt arbeidsinntekt som følge av barns sykdom, barns funksjonshemming og pleier nærstående i livets sluttfase. Jeg er opptatt av at arbeids- og velferdsetaten sikrer inntekten til foreldre med alvorlig syke barn og andre med behov for pleiepenger. President, jeg har nylig redegjort for situasjonen på pleiepengeområdet for representanten Bergstø og representanten Molberg på skriftlige spørsmål om temaet. NAV har over lengre tid mottatt et økende antall søknader om pleiepenger. Og dette har skjedd samtidig som NAV, arbeid og ytelser som behandler søknadene har tatt i bruk et nytt saksbehandlingssystem. Og nye systemer har dessverre ikke gitt umiddelbare gevinster. NAV melder om at det har vært utfordrende å implementere et komplisert regelverk i et nytt system. Den økte inngangen av søknader har kommet samtidig som etaten må omstille seg til å arbeide på en annen måte enn tidligere og gi en ny saksbehandlingsløsning. Derfor så har saksbehandlingstiden økt. På sikt så skal moderniseringen av saksbehandlingsløsningen bidra til raskere saksbehandlingstid ved økt automatisering og færre saker til manuell behandling, og denne regjeringen vil fortsette arbeidet med IKT-modernisering av forvaltningen. President, den gjennomsnittlige saksbehandlingstiden var ved inngangen til august for en søknad om pleiepenger, lå da på om lag 8 uker. Dette innebærer at noen søknader blir behandlet før det har gått 8 uker, mens andre tar lengre tid å behandle. Og dette er en saksbehandlingstid som er lengre enn det både jeg og NAV ønsker at vi skal være, men pilene peker i riktig retning med reduserte saksbehandlingstider i august og september. NAV har orientert meg om at den gjennomsnittlige saksbehandlingstiden nå er nede i 5 uker, og dette er en positiv utvikling. Når NAV behandler en søknad om pleiepenger, så er de avhengig av dokumentasjon fra tredjeparter, som inntektsopplysninger fra arbeidsgivere eller medisinske opplysninger fra helseinstitusjoner, for å kunne ta stilling til om pleiepenger innvilges. Og dette er forhold som virker inn på hvor lenge foreldre må vente før de får utbetalt pleiepenger. Arbeids- og velferdsdirektoratet har informert meg om at de jobber med å forbedre den nye saksbehandlingsløsningen og med rutiner for behandling av søknader og pleiepenger, og enkelte tiltak er allerede iverksatt. Blant annet er det tettere oppfølging av de søknadene som har ligget lengst på vent. Og direktoratet prioriterer å gjøre nødvendige endringer i saksbehandlingsløsningen for å legge til rette for hurtig behandling av de eldste sakene på bekostning av annet arbeid i systemet. I de sakene der etaten venter på nødvendig dokumentasjon, legges det opp til at etaten skal kunne ta direkte kontakt med arbeidsgivere for å få de opplysningene de trenger for å kunne behandle saken. Personer, nå er jeg hjemmel i folketrygdloven for å forskuttere pleiepenger under saksbehandlingstiden. Det vil si at de ikke kommer til utbetaling før det tar stilling til om vilkårene for ytelsen er oppfylt. Men NAV vil prioritere behandlingen av en sak dersom personen tar kontakt og opplyser at han eller hun er i en vanskelig situasjon. Molberg. President, takk for svaret. Og som statsråden var inne på, så ble det da i 2019 innført noen forbedringer rundt søknadsprosessen for blant annet pleiepenger. Og i løpet av 2020 så skulle disse pleiepengesøknadene kunne behandles delvis automatisk. Men denne økningen i saksbehandlingstiden har jo egentlig skjedd nå nylig, en ganske god stund etter forbedringene. Og det var heller ikke rapportert om økt saksbehandlingstid, for eksempel under koronapandemien. Og konsekvensene er jo nå da at foreldre, som allerede er i en vanskelig situasjon, de må i tillegg bekymre seg for om de har inntekt. Løvemammaene, som organiserer foreldre med alvorlige eller syke eller døende barn, de forteller at det er høyt sykefravær i NAV, som er en av årsakene til saksbehandlingstiden. Og da blir spørsmålet,
Er høyt sykefravær i NAV et reelt problem som går utover saksbehandlingstiden, og hva vil statsråden i så fall gjøre for å løse et slikt underliggende problem? Statsråd Persen. President, jeg må nesten vise til det jeg allerede har svar på spørsmålet knyttet til årsakene til lengre saksbehandlingstid, som Arbeids- og velferdsetaten peker på selv. Og da vises det jo nettopp til at det er en ny saksbehandlingsløsning, samtidig som det er også økte, altså flere søknader. Og at da både det å forbedre den nye saksbehandlingsløsningen og det med rutiner har tatt lengre tid. Og det er det som Arbeids- og velferdsetaten peker på, årsaken til det. Det som jeg kunne tenke meg å legge til, er jo, til det jeg sa i sted, er jo at de som da tar kontakt opplyser at han eller hun er i en vanskelig situasjon, de skal få hjelp, men det forutsetter jo likevel at man har mottatt alle de opplysningene som man skal, og da blir søknaden behandlet raskt, og Arbeids- og velferdsetaten har forsikret meg om at den skal bli behandlet da umiddelbart, uten at det trenger å ligge i kø. Ja, president, det er selvsagt ikke meningen å polemisere på vegne av en veldig sårbar gruppe mennesker, og jeg er helt sikker på at departementet og statsråden kjenner situasjonen godt og lytter til organisasjoner som Løvemammaene. Og nå har jo departementet vist til at den gjennomsnittlige saksbehandlingstiden for pleiepenger ligger på rundt 8 uker, ifølge svarbrevet jeg mottok. Og for noen så er det veldig mye lengre enn 8 uker, og det innebærer flere måneder med økonomisk usikkerhet. Noen blir sykemeldte som følge av dette, og havner derfor på feil ytelse, og andre må ta ulønnet permisjon for å kunne ha muligheten til å pleie barnet sitt mens de venter på svar fra NAV. Og det jeg oppriktig lurer på er hvilke verktøy statsråden kan vurdere å benytte seg av for å raskt redusere saksbehandlingstiden. Kunne det for eksempel vært mulig å instruere NAV til å prioritere akkurat disse sakene? Statsråd. President, som riktig som ble sagt her, i slutten av september var den gjennomsnittlige saksbehandlingstiden for pleiepenger på om lag 8 uker. Og de har hatt en del saker med betydelig lengre saksbehandlingstid også. Denne restansen er nå mer eller mindre under kontroll, og NAV har også orientert meg om at den gjennomsnittlige saksbehandlingstiden nå er nede i 5 uker. Og det er bra, selv om vi alltid ønsker oss enda mer fortgang i disse behandlingene. Og så er det slik da, når representanten spør om prioritering, så er det slik at arbeidet med å behandle pleiepengesaker blir prioritert i etaten, og det er positivt at saksbehandlingstiden nå er redusert. Og Arbeids- og velferdsdirektoratet har et ansvar for å utvikle NAV, slik at etaten også kan nå fastsatte mål om saksbehandlingstider, og målet er at alle søkere skal få den ytelsen de har rett på til rett tid. Takk, da går vi til neste spørsmål, som er fra representanten Bård Hoksrud til helse- og omsorgsministeren. President, for litt siden så møtte jeg Monica. Monica er en mor som møtte oss med et smil, til tross for at hun snart skal dø. Historien hennes er hjerteskjærende, og det som er enda tristere, er at det finnes en medisin på markedet mot brystkreft, NR2, men Beslutningsforum har avvist den. Samtidig finnes det kvinner som får behandling med denne brystkreftmedisinen på andre sykehus gjennom unntaksordningen. Fordi de sogner til andre sykehus enn det Monica gjør. Er det rettferdig at postnummeret skal avgjøre om man får kreftmedisin eller ikke? President, representanten Hoksrud trekker fram en pasienthistorie som gjør inntrykk. Og som helse- og omsorgsminister så lytter jeg til pasienter, pårørende, fagfolk og deres organisasjoner. Jeg forstår at det må være fortvilende å være alvorlig syk. Det gjelder både kreftpasienter, men det gjelder også mange andre pasientgrupper. President, det er viktig at vi lytter til disse pasienthistoriene. Samtidig så må vi forholde oss til fakta. Dette legemiddelet ble besluttet ikke innført i nye metoder da det hadde betinget markedsføringstillatelse.
Det betyr at kunnskapsgrunnlaget som dokumentert effekten ikke var god nok. Senere så har det kommet nye data som ligger til grunn for en revurdering, samtidig som prisen for akkurat dette legemiddelet er veldig høy. I helsetjenesten så må vi prioritere. Det er Stortinget som har sluttet seg til kriteriene vi bruker for prioriteringene. Hoksrud har stemt for at vi skal ha disse kriteriene, og representanten Hoksrud har også stemt for at systemet for nye metoder skal være et lovfestet system. President, pasienter i Norge skal gis forsvarlig behandling basert på faglige vurderinger og uavhengig av postnummer. Samtidig så vil det alltid være variasjon i hvem som får hvilke legemidler. Det er et uttrykk for at hver pasient og hvert sykdomstilfelle er unikt og må vurderes individuelt. Jeg har gitt helseregionene i oppdrag å gjennomgå unntaksordningene i nye metoder. Det vil bidra til å redusere uønsket variasjon i tilgang til legemidler og andre metoder, og sørge for gode ordninger som understøtter en likeverdig tilgang til medisinsk innovasjon. Som statsråd så jobber jeg for å forbedre de systemene vi har for rettferdig og åpen prioritering av våre felles ressurser. Så nei, president, det er ikke postnummeret som avgjør om man får en kreftmedisin eller ikke. Det ville ikke vært riktig premiss for en regjering som er opptatt av likeverdige helsetjenester over hele landet. Hoksrud. President, det er interessant det siste statsråden sier, at det er ikke postnummer som avgjør. Det er jo det som er realitetene, president. Og så er det riktig at vi var enige i prioriteringsmeldingen, president. Vi har vært enige i beslutningsforum. Men Fremskrittspartiet har også vært tydelig, og vi har fremmet forslag som statsråden har stemt, eller partiet til statsråden, og statsråden har vært negative til faktisk å gjøre om på beslutningsforum i forhold til hvordan man godkjenner medisiner for å få raskere behandling. Og så sier statsråden også at, og det er greit å ha med seg, eller statsråden sier ikke dette, men det er greit å ha med seg at OUS og Radiumhospitalet har bestemt at de ikke vil benytte unntaksordningen. Men er ikke statsråden enig i at det er alvorlig at pasienter som kunne blitt mye friskere, levd lenger, altså ikke får medisin, fordi det er forskjell på, og det er postnummeret for hvor du bor, som er det som avgjør om du får det eller ikke, i forhold til hvilke prioriteringer det enkelte sykehus gjør? Statsråd? President, jeg kommer til å følge opp det anmodningsvedtaket som jeg tror representanten Hoksrud sitt parti også stemt for, om å gå gjennom unntaksordninger. Jeg har i revidert oppdragsbrev til helseforetakene bedt dem om å gjøre det, altså i juni. Det mener jeg er viktig. Men det er nok et retorisk spørsmål når representanten Hoksrud spør meg om postnummer skal avgjøre. Jeg mener systemet vårt skal ivareta individet og den enkelte pasients behov. Det er bakgrunnen for at noen har fått dette legemiddelet, andre har ikke fått det. Og så må vi sikre da at det ikke gir utslag i for ulik geografisk praksis mellom sykehus. Hoksrud. President, jeg vil også si at jeg opplever kreftkoordinatorer som er tydelige på at de faktisk er opprørt over at kreftpasienter nå blir gjort det fattige, mister hus og hjem, fordi de altså må selv klare å finansiere denne medisin, blant annet. Og så er det jo greit å ha med seg når statsråden sier at man skal ha likebehandling. For noen dager siden så fremgikk det av statsforvalteren i Troms og Finnmark at universitetssykehuset i Nord-Norge hadde brutt loven overfor brystkreftpasienter, der pasienter man mistenkte hadde brystkreft ikke ble fulgt opp. Ifølge sykehuset ligger mye av grunn på manglende bemanning. Samtidig ser vi at Helse Nord-Norge sliter med enorme underskudd. Og hva konkret vil statsråden gjøre for å sikre at alle brystkreftpasienter får trygg og riktig oppfølging, sånn at det som har skjedd på sykehuset i Nord-Norge, at pasienter ikke skal oppleve det, hverken i Nord-Norge eller i andre deler av landet? Statsråd? President, representanten Hoksrud spør om litt flere ting.
Situasjonen i Helse Nord, den er alvorlig. Det er en negativ økonomisk utvikling som startet allerede i 2017. Helse Nord, de vil få et eget oppdrag av meg for å håndtere den situasjonen. De jobber også med sin regionale kreftplan, og den beklagelsen som kom fra Universitetssykehuset i Tromsø tidligere denne uka, er jo fordi de ikke har greid å gi den behandlingen som skal ligge til grunn for brystkreftpasienter som er i pakkeforløpet. Det er det veldig viktig at Helse Nord tar tak i, og det får de også et oppdrag om å se i en helhet. Når det gjelder det legemiddelet representanten Hoksrud stiller spørsmål om, så viser jeg til at det ligger nå til vurdering for flere indikasjoner enn det som fikk avslag i 2021 hos Beslutningsforum. Da går vi videre på sakslista, og neste spørsmål er fra representant Marius Arion Nilsen til næringsministeren. Nilsen, vær så god. President, antall permitteringer og oppsigelser går stadig oppover. Konkurstallene like så. Og næringslivet, de roper varsko om situasjonen. Regjeringens svar til næringslivet er en strømpakke som monner lite og som hjelper få. Det som derimot merkes, det er den økte skattebøden på 46 milliarder kroner i statsbudsjettet. Norsk næringsliv mister konkurransefordelen med rimelig strøm, men gis ulempen med store særnorske kostnader på eierskap, økt formuesskatt og utbytteskatt. Kan statsråden avklare om regjeringen ønsker privat næringsliv og norsk eierskap bort? Statsråd Vestre. President, krig i Europa har ført til betydelige og til dels dramatiske prisøkninger på strøm og en lang rekke andre innsatsfaktorer det siste året. Det har igjen økt kostnadene til næringslivet vårt, og jeg har veldig stor forståelse for at situasjonen kan oppleves som krevende for mange bedrifter. Jeg møter dem hver eneste uke. Samtidig går det godt i norsk økonomi. Aktiviteten i norsk økonomi er svært høy. Sysselsettingen har økt kraftig det siste året. Vi har den laveste arbeidsledigheten på 15 år, og mange bedrifter forteller oss at de sliter med å få tak i nok arbeidskraft. President, i en slik situasjon er det viktig at politikken ikke øker risikoen for overoppheting av økonomien vår. Derfor har vi foreslått målrettede strømtiltak for næringslivet, herunder et nytt fastprissystem, en energitilskuddsordning og en lånegarantiordning rettet mot de mest strømintensive bedriftene som er mest berørt av økningen i strømpris. I tillegg, president, har vi redusert elavgiften. Og dette har vi gjort innenfor rammen av et ansvarlig økonomisk opplegg og i tett samarbeid med partene i arbeidslivet. Denne ordningen vil treffe om lag 20 000 bedrifter. Det er 3 milliarder kroner, og jeg har sagt at bedriftene som trenger det mest skal få penger på konto allerede før jul. President, årets budsjettsituasjon er krevende fordi oljepengebruken må reduseres av hensyn til økonomien, og fordi en del helt nødvendige utgifter øker mer enn veksten i underliggende inntekter. Og for å hindre kutt i velferdstjenester må derfor utgiftsøkningene dekkes inn gjennom enkelte skatteøkninger. Og det er riktig, president, at regjeringen i statsbudsjettet for 2022 har foreslått noen økninger i skatter og avgifter, og nesten alt dette vil hentes inn fra næringer som ligger an til å få ekstraordinært høye overskudd. Grunnrente basert på våre felles naturressurser, herunder vannkraft, havbruk og vindkraft, og de vil derfor i liten grad treffe bredden av næringslivet. Det er også derfor selskapsskatten kan holdes uendret på 22%, fordi de næringene som har høyest profitt kan bidra mer for å dempe skatteøkningene for resten av næringslivet. President, i statsbudsjettet for 2023 har vi foreslått langsiktige grep som sikrer omfordeling, nødvendige inntekter både neste år og i årene som kommer, og vi har funnet plass til ekstraordinære tiltak for å hjelpe bedriftene som sliter mest med høye strømpriser. På den måten kan vi sikre vår fremtidige evne til vekst og verdiskaping, og ikke minst finansiere de grunnleggende velferdstjenestene over hele landet, som også næringslivet vårt nyter godt av. Takk. Nilsen? President,
Regjeringen ser i bakspeilet. Ja, næringslivet har gått bra, og det har vært både press i forhold til at vi har manglet folk, og at man har hatt en høy fart. Men vi er på full fart mot en krise. Det er på full fart mot stopp i de fleste store offentlige prosjekter som sysselsetter mange. I tillegg så ser man også at kjøpekraften både blant husholdninger og næringsliv er på vei ned. Nå kommer regjeringen, selskapsskatten er holdt uendret, men utbytteskatten er økt og formuesskatten er økt. Dette er særskatter, spesielt formuesskatten, som treffer norsk eierskap. Det favoriserer utenlandske eiere ved at de ikke trenger å betale formuesskatten, og den har doblet seg siden regjeringen tiltrådte. Og spørsmålet blir igjen da, ønsker regjeringen mer utenlandsk eierskap? Ønsker regjeringen, eller ønsker regjeringen å legge til rette for utflytting av eierskapet til utlandet? Statsråd Vestre. President, regjeringen ønsker privat eierskap, og vi jobber med å fremme privat eierskap, blant annet gjennom gode rammebetingelser, statlig risikoavlastning som skal få opp investeringen i fastlandsindustrien, som sto på stedet hvil under hele den borgerlige regjeringsperioden. Så er det slik, president, at Norge fortsatt har en lavere skatt på realformue enn veldig mange andre land. Vi er med dette opplegget fortsatt ikke tilbake til det skatte- og avgiftsnivå vi hadde for 10 år siden. Da var det få land i Europa som hadde høyere økonomisk vekst enn Norge, og vi legger som sagt fram et opplegg der de næringene som har aller mest profitt, de som henter over felles grunnrente, bidrar noe mer, og det kan en ikke si går utover bredden av næringslivet. Det som derimot går utover bredden av næringslivet, er hvis vi nå øker oljepengebruken som Fremskrittspartiet øker, hvis vi ikke får kontroll på pris- og lønnsveksten, får dempet inflasjonen, så vil det slå hardt utover alle landets 600 000 virksomheter, derfor er det så viktig med et stramt opplegg. Takk. Nilsen. President, FAP sitt forslag vil redusere prispresset. Det har vi sett på alle beregninger som finansministeren har vist til, der en strømstøtte reduserer prisbelastningen, og den inflasjonen vi nå ser er en energidrevet inflasjon med internasjonale impulser. Men jeg går tilbake til mitt tidligere løp her, og næringsministeren presenterte jo med brask og bram hele Norge eksporterer. Og nå sier man det i media, at man eksporterer nå både norsk eierskap, arbeidsplasser og bedrifter. SMB, små og mellomstore bedrifter, de har nå en undersøkelse som viser at hver femte bedrift nå frykter konkurs i løpet av vinterhalvåret. Man har kommet med en ordning som treffer få bedrifter og som monner lite. Har regjeringen virkelig is nok i magen til å sitte og se på at så mye som hver femte små og mellomstore bedrifter i byer og i distrikter kan gå over ende? Eller kommer man med mer målrettede og kraftfulle tiltak? Statsråd Vestre. President, vi overvåker disse tallene hver eneste dag. Vi ser på makrotall, vi ser på sysselsetting, vi ser på ledighetstall, vi ser på veksttall. Vi snakker med bedriftene, vi lytter til NHO sin medlemsundersøkelse, vi lytter til SMB Norge sin medlemsundersøkelse, og ikke minst så lytter vi til det bankene forteller oss. De er i mange henseender førstelinja, de som først registrerer når det er noe å være bekymret over. Og alt dette legger vi inn i våre beregninger for å vurdere hva som er riktig medisin for den økonomiske utfordringen vi møter nå. Og da er det slik, president, at en del bedrifter er bekymret. Det er riktig. Det lytter vi på. Det tar vi på alvor. Derfor så skal altså 3000 millioner kroner ut i strømstøtte til norske bedrifter de neste ukene og månedene. Men vi må også se på tallene som viser at vi fremdeles har lavere antall konkurser enn før pandemien i 2020-2021. At det går veldig godt i deler av norsk økonomi, og det må også balansere dette bildet, ellers risikerer vi å gjøre helt feil tiltak som forverrer situasjonen. Takk. Da går vi videre på spørsmålslista, og neste spørsmål stilles av representanten Roy Steffensen til næringsministeren. Steffensen. President, Fremskrittspartiet har lenge etterlyst strømstøtte for næringslivet, men må konstatere at forslaget fra regjeringen ikke er godt nok. I Finansavisen 30. september kan vi lese, sitat, fra regjeringshold blir opposisjon, bedrifter og organisasjoner møtt med at det er konsensus om strømstøtteordningen. Det er svært langt fra sannheten, skriver lederen i alle Sør-Norges næringsforeninger. Sitat slutt. Hva tenker statsråden om at disse næringsforeningene har en helt annen vurdering av strømstøtten enn statsråden har, og vil statsråden ta initiativ til å forbedre ordningen?
Statsråd Vestrøm. President, 30. september mottok Stortinget regjeringens forslag til strømtiltak for næringslivet. Det er tiltak som jeg og flere med meg, blant annet LO, NHO og Virke, er overbevist om at vil hjelpe næringslivet med å håndtere sine strømkostnader, både på kort sikt og på lang sikt. Arbeidet med tiltakene har vært en lang og møysommelig prosess, ja, men det er også fordi det er vanskelige spørsmål. Regjeringen har i samarbeid med hovedorganisasjonene snudd mange steiner og vurdert en rekke løsninger, fordi det er en krevende balansegang og skulle unngå å øke presset i norsk økonomi, som går utover hele næringslivet vårt, samtidig som vi skal gi strømintensive bedrifter en reell hjelp til å tilpasse seg. Og derfor er jeg stolt over de tiltakene vi sammen har kommet fram til, som utfyller hverandre godt, er ansvarlige og som for de mest utsatte bedriftene. President, på kort sikt vil regjeringens forslag om en ny lånegarantiordning kunne gi viktig hjelp til bedrifter som opplever akutt likviditetsmangel som følge av de økte strømprisene. Ordningen innebærer at staten garanterer for 90% av beløpet i nye banklån for strømintensive bedrifter, som kan bidra til at flere bedrifter får den krediten de trenger for å tilpasse seg. Derfor vil jeg gjerne oppfordre Stortinget til å vedta ordningen så raskt som mulig, slik at den kan fungere som den livlinjen for utsatte bedrifter som den er ment som. President, den nye energitilskuddsordningen som vi foreslår å opprette under Enova er også sentralt i tiltakspakken. Ordningen antas å kunne gi om lag 20 000 strømintensive bedrifter mulighet til å søke om tilskudd til å betale strømregningen og til å investere i enøktiltak. Bedrifter som gjennomfører energikartlegging og i tillegg velger å investere i enøktiltak kan få dekket inntil 45% av strømprisen over 70 øre. I tillegg vil de kunne motta inntil 50% av investeringskostnaden ved enøktiltak som stort sett ikke støttes i dag. Og med denne ordningen vil vi dermed bidra til å trygge arbeidsplasser, lokal næringsvirksomhet på kort sikt, samtidig som vi gir utsatte bedrifter muligheten til å bli mer energieffektive og robuste i møte med høye strømpriser. President, når representanten så spør meg om jeg vil ta initiativ til å forbedre denne ordningen, så vil jeg vise til at både NHO, LO og Virke har oppfordret Stortinget til å vedta ordningen slik den er foreslått. Den gir en god balanse mellom flere hensyn. Hensyn om at den først og fremst skal treffe bedrifter som er mest påvirket av de høye strømkostnadene innenfor en ansvarlig økonomisk ramme. Så har jeg, president, møtt både næringsforeningen i Stavanger-regionen, på Haugalandet, snakket med bedriftene. Jeg forstår frustrasjonen, og det vi er enige om er at det som er viktigst nå er å få i gang fastprisregimet. Og der har regjeringen vært tydelig på de skatteendringene som skal til for at dette markedet kan begynne å fungere, og nå regner vi med at kraftselskapene kjenner sin besøkelsestid og begynner å tilby disse avtalene på et konkurransedyktig nivå, slik at bedrifter som ønsker mer forutsigbarhet får muligheten til å tegne avtalene. Og sammen med reduksjonen i elavgift, så er dette tiltak som vil hjelpe de mest utsatte bedriftene. Takk. Steffensen. Takk, president, for at statsråden faktisk svarte på spørsmålet om å si at han ikke vil ta initiativ til å forbedre ordningen. Det er skuffende, men ikke overraskende. Jeg hører at han sier at ordningen omfatter 20 000 bedrifter. Bare i Rogaland så er det 28.305 bedrifter. Det betyr at flesteparten av bedriftene i Rogaland vil altså ikke bli omfattet av denne strømstøtteordningen, den regionen som sliter med de høyeste strømprisene. De fleste bedriftene, eller, så det er tydelig at ordningen er for dårlig, den er kommet for sent, angår for få og har for kort tidshorisont. Vi får daglige henvendelser fra bedriftsledere som frykter at de må permittere, at de må si opp folk og at de vil gå konkurs. Så hva er statsrådens anbefaling til de bedriftene, de som ikke omfatter av strømstøtteordningen? Hva skal de gjøre for å redusere kostnaderne? Hva skal de gjøre for å overleve, for å hindre konkurs, og for at det ikke arbeidsplasser skal gå tapt? Statsråd Vestre. President, er det en ting norsk næringsliv har bevist, er det at de er omstillingsdyktige, og spesielt regionen som representanten tilhører, energihovedstaden, som gjennom oljeprisfallet i 2015 virkelig viste hva det gjelder å tenke nytt, finne nye løsninger, omstille seg og få flere bein å stå på. Næringslivet er vant til, og må være vant til, at utfordringer kommer og går, at priser svinger, at innsatsfaktorer varierer. Dette må en kunne håndtere, men ettersom prisene nå svinger så ekstremt, og til tider er så ekstremt høye, så har altså da regjeringen valgt å gå inn med ekstraordinære tiltak for å avhjelpe situasjonen. Men jeg har vært ærlig fra denne ordningen ble lagt frem, president, at den vil ikke treffe alle. Den er ikke ment å treffe alle. Den er ment å treffe de bedriftene som trenger det mest. Og så må vi huske på, mange bedrifter har langsiktige kraftavtaler allerede, og de fleste i næringslivet har klart å lempe disse kostnadene videre, og vi vil heller ikke risikere at de da skal få dobbelt kompensert, både fra skattebetalerne og fra kundene sine. Takk. Steffensen.
President, statsråden har rett i at ordningen ikke gjelder alle, og noen den definitivt ikke gjelder, det er nærbutikker. I forgårs fikk vi et nødrop fra 72 nærbutikker. Sitat, vi har gjort alt som er mulig for å spare strøm. Nå står en rekke av våre små butikker på terskelen til å måtte stenge dørene for godt, eller rett og slett gå konkurs. Alt på grunn av uhåndterlige strømrekninger. Sitat slutt. På spleis.no så kan vi se at det er opprettet flere titals innsamlingsaksjoner for å berge nærbutikkene. Næringsministeren snakker ofte om at han heier på næringslivet. Har statsråden noen andre verktøy i verktøykassen enn å være cheerleader for å redde nærbutikkene? Eller er det bare at vi skal være en heiagjeng og håpe på at innsamlingsaksjonene lykkes? Er det det som må til for å berge nærbutikkene? Statsråd Vestrand. Ja, president, det er all grunn til å tro at en rekke butikker vil falle inn i ordningen hvis de har en strømintensitet på minst 3%. Og så håper jeg representanten hørte på svaret mitt. Vi har satt ned elavgiften. Vi skal betale ut 3000 millioner kroner til bedriftene våre først og fremst før jul. Vi har jobbet hardt for å få på plass et fastprisregime som gjør at disse butikkene snart kan få mer forutsigbarhet. Det er få saker vi jobber mer med enn kraftkrisen. Men det er en kraftkrise som går utover alle, påvirker Europa, påvirker Norge. Det finnes dessverre ingen enkle løsninger. Når det er sagt, president, så er også jeg bekymret for nærbutikken. De utgjør ryggraden i mange lokalsamfunn. Det er helt avgjørende at de overlever. Det er flott at folk stiller opp. Jeg vil oppfordre flere til å bruke lokalbutikkene sine, og ikke bare reise til det nærmeste supermarkedet som er eid av de store dagligvaregigantene. Og vi vil selvfølgelig også se på, hvis situasjonen blir verre, om det er behov for ytterligere tiltak. Takk. Da går vi videre på spørsmålslista, og spørsmål 12 er fra representanten Jon Peder Denstad til kunnskapsministeren. Takk, president. Ny forskning gjort ved NTNU ganske nylig viser at elevene har fått 1567 flere timer på skolen. Første til fjerde trinn har fått nesten alle de ekstra timene. Barna har hovedsakelig fått flere timer i norsk og matematikk, mens de praktiske fagene har blitt nedprioritert. Samtidig er det ifølge Statistisk sentralbyrå så kommer Norge til å mangle nesten 100 000 fagarbeidere fram mot 2035. Hva vil statsråden gjøre for å styrke praktisk læring i hele utdanningsløpet fra første stund, som er tilpasset også de yngste elevene, og for at flere unge senere skal velge yrkesfag på videregående? Statsråd Brenna. President, la meg starte med å takke for et veldig godt og viktig spørsmål. Utgangspunktet for å utdanne flere fagarbeidere i Norge er godt, og har de siste årene vært flere positive utviklingstrekk innen fag- og yrkesopplæringen. Nå er det sånn, president, at omtrent halvparten av elevene søker seg til yrkesfag det første året i videregående opplæring. Stadig flere får læreplass, antall bedrifter som tar inn lærlinger er økende, og arbeidslivet tar et stort opplæringsansvar for våre lærlinger. Lærlingene trives godt og er motiverte for å lære, og de fleste ferdigutdannede fagarbeidere opplever at opplæring har gitt dem godt grunnlag for å gjøre jobben de har i dag. Men, president, vi har fortsatt noen utfordringer, og mangel på arbeidskraft vil dessverre være en utfordring på flere ulike områder i tida som kommer. President, det er bare 70% av elevene som begynner på yrkesfaglig utdanningsprogram som gjennomfører mot rundt 90% av elevene på studieforberedende. Omlag 4 av 10 yrkesfagelever fullfører med yrkeskompetanse. En del av problemet er at for mange ikke blir valgt til en læreplass av bedrifter og virksomheter. Det bekymrer meg at at blant de som søkte stod 6600 uten læreplass i fjor. Vi vet at sjansene for å fullføre med fag- og svennebrev øker for dem som får læreplass. Derfor fikk fylkeskommunene til sammen 370 millioner kroner i 2022 for å styrke arbeidet for flere læreplasser. Dette følger regjeringen opp i 2023-budsjettet, hvor vi har foreslått å bevilge om lag 460 millioner kroner til samme formål. Regjeringen vil også jobbe videre med grep for å kvalifisere ungdom til læreplass gjennom opplæringsløpet. President, for å legge til rette for et tilstrekkelig antall kvalifiserte fagarbeidere, er det også viktig at elevene gjennom grunnskolen blir godt forberedt på valgene de skal gjøre, enten de velger yrkesfag eller studieforberedende. Norsk skole skal være like forberedende for begge grupper.
Høsten 2020 tok skolene i bruk nye læreplaner, og der er den praktiske dimensjonen tydeligere i flere fag. Den er også tydelig på at lek, undring og utforsking skal ha en tydelig plass i de første skoleårene. Vi vet i dag for lite om hva som skjer i klasserommet de første trinnene, men med en evaluering av seksårsreformen som vi får om ikke alt for lang tid, håper jeg at vi skal kunne vite mer om hvordan det står til blant de yngste elevene våre. President, vi har også satt i gang arbeid med en stortingsmelding om 5. til 10. trinn, som blant annet skal se på hvordan opplæringen kan bli mer praktisk og variert, og hvordan elevene kan forberedes bedre på begge utdanningsprogrammene i videregående opplæring. Praktisk læring kan forstås på flere måter, og inkludere både praktisk læring for å utvikle praktiske ferdigheter, og praktisk læring ved å bruke praktiske arbeidsmåter i undervisningen. Jeg ser frem til å jobbe videre med meldingen, president, og til å diskutere dette videre med Stortinget. Denstad. Takk, president. Takk, statsråden, for svar. Du nevnte seksårsreformen, at den er under evaluering. Da er mitt spørsmål, i og med at vi ser at de praktiske fagene har blitt nedprioritert, som også forskningsresultatene nå fra NTNU viser, og som også forskeren Elise Djupedal har vært ute og synliggjort veldig sterkt, så er det sånn at denne timeøkningen, den har meg bekjent, og Rødt bekjent, aldri blitt evaluert, og er ifølge Djupedal en av de dyreste endringene som er blitt innført når det gjelder norsk skolepolitikk. Så mitt spørsmål da blir til statsråden, det blir da om hun mener disse pengene har blitt brukt riktig, og om en evaluering da av denne timeøkningen, om det vil bli gitt som et tilleggsmandat når det gjelder evalueringen av den seksårsreformen som du, statsråden, da var inne på. Takk. Det var fint at representanten korrigerte seg. Da er det statsråden, vær så god. Takk, president. Om lag halvparten av de timene som har vært økningen som representanten refererer til, kom med innføringen av seksårig skolestart. Og jeg må innrømme, president, at jeg er overrasket, og det ble jeg overrasket over da jeg ble statsråd, at ikke seksårsreformen er evaluert før. Vi bør vite mye mer enn det vi gjør i dag om de yngste elevene våre, spesielt når vi gjør så store endringer som det seksårsreformen var. Så jeg ser frem til å få evalueringen, og i den vil det naturligvis, som representanten påpeker, også være en vurdering av veldig mange av de nye timene som er innført, rett og slett fordi de lå i seksårsreformen. Så er jeg veldig skeptisk og kritisk til, president, den utviklingen som har vært av norsk skole de siste 10 årene særlig, hvor teoretiske ferdigheter i noen få fag holdes veldig mye høyere enn andre fag. Læring skjer i alle fag, på tvers av fag, med hode, med hender, med bøker, med andre redskaper i verksted og i klasserom, og jeg mener vi må gjøre mer av det. Denstad? Takk for svar. Jeg vil trekke meg litt inn på da min egen bransje som jeg jobber i. Samferdselsministeren var jo da inne på tidligere i dag en styrking av kollektivtrafikken, at det er veldig viktig. Og når vi ser det opp imot den teoretiseringen som du også, eller statsråden også viser til, så vil jeg jo si at i den sektoren jeg jobber, så er det et behov for å rekruttere 14 000 nye sjåfører innen 2030. Gjennomsnittsalderen i dag er 52 år. Det er altså kun 5% som er under 32 år. Så spørsmålet er også da hvorfor ungdom skal velge yrkesfag når de fra første dag på skolen får fortalt at det er de akademiske fagene som er riktig. Nå oppfatter jeg jo at statsråden og jeg er enige i vurderingen rundt dette, men jeg vil utfordre statsråden på helt konkrete tiltak som man da kan ta tak i for å sikre denne målrettede rekrutteringen av ungdom til yrkesfaglig utdanning. For eksempel innenfor kollektivtransporten, som man nå satser veldig på. Det hjelper jo ikke å ha passasjerer som går inn i bussene hvis man ikke har yrkesfaglige folk som kan kjøre bussene. Det er et eksempel, også innenfor andre bransjer. Takk. President, jeg er enig i at samferdsel er et veldig godt eksempel på et område hvor vi både trenger flere fagarbeidere, men også et eksempel på et område hvor vi må, tror jeg, tenke bredere på rekruttering. Bare to eksempler på hvordan vi skal komme dit. Det ene er at jeg mener at det er en stor utfordring for både norsk skole, for elevene, men også for oss som samfunn, at alt for mange ikke har gjort noe praktisk før de ender på yrkesfag. Tenk så mye bedre det hadde vært om elevene våre hadde visst at de hadde talent og interesse for praktisk arbeid før de var konfirmert. Det andre er at vi må være flinkere til å rekruttere voksne til
ulike yrker hvor vi trenger flere fagarbeidere, for eksempel innenfor transport. Der mener jeg at tiltakene vi legger opp til, både i det forrige budsjettet og det neste, med fagbrev på jobb, er viktig, slik at du kan formelt kvalifisere deg mens du jobber. Jeg mener rekvalifiseringsretten i videregående opplæring er enormt viktig, også for de som eventuelt har en form for utdatert fagbrev. Og jeg mener også at fullføringsreformen som sådan, som gir flere rett til å ta fagbrev til ulike aldre, er viktig. Takk, da går vi videre. Spørsmål 13 er besvart tidligere, og spørsmål 14 fra representanten Sigbjørn Framnes til kommunal- og distriktsministeren. Men spørsmålet vil bli tatt opp av representanten Helge André Njåstad. Njåstad? Takk, president. I regjeringens statsbudsjett så ligger det ingen bevilgning til strømstøtte for små butikker i Merkur-ordningen. Mange små butikker ute i distriktene sliter i dag og risikerer fremover å bli lagt ned på grunn av inntjeningen ikke står i stil med utgifter grunnet ekstreme strømpriser. Mange fastboende og hyttefolk risikerer derfor å måtte reise langt for å kunne handle nødvendige varer. Så mitt spørsmål er da, vil statsråden gi strømstøtte til små butikker gjennom Merkur-ordningen som han har ansvar for? Statsråd? President, Merkur-butikkene har en viktig funksjon i sitt lokalsamfunn og sine lokalsamfunn rundt forbi i Norge og levere nødvendige grunnleggende tjenester til innbyggerne i noen av de minste lokalsamfunnene i vårt langstrakte land. Jeg vil peke på at regjeringen har lansert en nasjonal støtteordning for næringslivet for å bidra til å avhjelpe utfordringer med høye strømpriser som virksomheter i ulike bransjer opplever. Samtidig så følger vi situasjonen tett og vurderer løpende behovet for nye tiltak, president. Njåstad? President, da begynner jeg nesten å bli litt så komisk at regjeringen følger situasjonen tett og ser på situasjonen. Da hjelper ikke de bedriftene som opplever strømrekningene at det sitter noen i Oslo på departementsbygningene og følger situasjonen tett. Bare i min heimkommune Austevoll er det en butikk som har lagt ned på grunn av strømpriser. Det er flere andre som sliter. Den butikken som tok først kontakt med meg på Bakkasund forteller at de hadde strømrekninger på 12 000 før, nå er det 60 000. Da hjelper det lite at Gjelsvik følger situasjonen tett. Da trenger de en ordning. Strømstøtteordningen var for dårlig, men Merkur-ordningen er et verktøy man kan bruke, så selv Merkur har sagt at de er bekymret. Så jeg håper at statsråden slutter å følge situasjonen tett, og heller gir penger gjennom ordningen til disse butikkene, som i hopetall 180 stykker sendte oss mail for et par dager siden, og dette trengs handekraft nå. Statsråd Gjelsvik? President, regjeringen har følt situasjonen tett gjennom det året vi har hatt vår vakt, og som har vært et krevende år for mange, både privatpersoner, næringsdrivende, kommuner, frivillige organisasjoner og andre rundt forbi Norge. Og derfor så har vi underveis ikke bare følt situasjonen tett, men vi har også lansert rekke nye ordninger og forsterket ordninger underveis. Ikke minst strømstøtteordning for privatpersoner, som en innebærer og når det snakker om å bruke over 40 milliarder kroner på, men også støtteordning i forhold til eksempelvis næringsliv, som var noe av det siste som ble lansert, og etter dialog både med partene i næringslivet. Så er vi jo opptatt av å følge situasjonen videre, og fordi at det er på samme måte som det er utfordringer for Merkur-butikker, så er selvsagt også utfordringer for andre næringsdrivende. Men vi er opptatt av å se om det er behov for nye tiltak, om det er behov for forsterket tiltak, og følge som sagt situasjonen tett i forhold til det, president. Njåstad? Ja, det er igjen interessant at man følger situasjonen tett. Det er ingen som betaler regningen av å følge situasjonen tett. Merkur-programmet som blir styrt av distriktssenteret har jo løpende sendt bekymringer til departementet. Likevel så registrerer man at departementet i statsbudsjettet for neste år foreslår akkurat samme kronebeløp som Solberg-regjeringen på Merkur-programmet. Man har altså til tross for innspill, til tross for at man helt åpenbart trenger tilførsel for at det skal bli en butikkdød i distriktene. Jeg synes jo det er litt rart at går man et år tilbake, så var Senterpartiet veldig opptatt av distrikts-Norge. De var bekymret for alt, og nå står vi et år etter Senterpartiet kom i regjering, og det er Fremskrittspartiet som er opptatt av butikkdød i distriktene. Det er vi som advarer mot dette, og det er vi som sier at nå må det skje noe raskt. Er det mulig at man allerede i innevarende år kan komme med en tilførsel til Merkur-programmet, eller skal man vente til
neste år før man i det hele tatt kan få hjelp til disse regningene, så er på 60 000 for små butikker hver eneste måned fremover. President, regjeringen er opptatt av situasjonen for næringsdrivende rundt forbi i Norge. Vi er opptatt av situasjonen til Merkur-butikkene. Vi er også opptatt av mange andre næringsdrivende rundt forbi i Norge som sliter med konsekvensen av høye strømregninger. Det var også en av grunnene for at vi i samarbeid med partene i arbeidslivet og har lansert en bred støtteordning knyttet til strøm, som er innrettet i forhold til ulike aktører i ulike bransjer. Så kan det godt være, og utifra og at situasjonen på ingen måte er noe bedring, at det er behov for både forsterket tiltak og nye tiltak utover det som vi så langt har lansert, og det vil vi i så fall komme tilbake igjen til, president. Takk, da går vi videre på spørsmålslista, og spørsmål 15 er fra representanten Tobias Drevland Lund til kommunal- og distriktsminister. Lund. Takk for det, president. På samme måte som smør, kaffe, drivstoff blir dyrere, skyter også husleia i været. Og vi vet at mennesker med lav og middels inntekt er overrepresentert på det norske leiemarkedet. Sårbare familier er med andre ord prisgitt bolighaienes for godt befinnende, og står ubeskyttet i møte med galopperende leiepriser. I Danmark, president, har Folketinget tatt grep som beskytter leietagerne fra stigende leiepriser og innført tak på husleieøkning. Vil statsråden vurdere prisregulerende tiltak i leiemarkedet i Norge? Statsråd Gjelsvik. Ja, president. Det å ha en god og trygg plass å bo er noe av det mest grunnleggende i livet våre. Og regjeringen er veldig opptatt av å føre en aktiv bostadpolitikk, både overfor de som eier bostad, men også for det store antall av nordmenn som i kortere eller lengre perioder av livet leier bostad. Enten fordi at de har et aktivt ønske om det selv, eller fordi at de utifra sin økonomi eksempelvis ikke ser seg råd til å gjøre noe annet enn å leie. Vi vil jobbe for å sikre leietakerne gode boforhold. Jeg deler representantens bekymring for at den har økende priser. En del områder, spesielt av Norge, ser kanskje en ekstra kraftig øke. Så viser det også at det finnes prisregulerende tiltak i lovgivningen i Norge i dag. Vi har regler i husleielover for hvor mye utleiere kan øke leie hvert år. Utleiere og leietakere kan ikke heller avtale en leie som er urimelig høy. Og husleier kan bare økes til samsvar med konsumprisindeksen eller ved tilpassning til gjengs leie. Nå som mange i samfunnet opplever øket kostnader på mange områder som også representanten viser til, så vil jeg også oppfordre utleiere til å vise måtehold og ikke øke leieprisene nå hvis en har mulighet til det. Men jeg vil ikke tilrå nye tiltak i forhold til regulering av leieprisene. Mange av de som leier ut er også i større eller mindre grad eiere av eiendommene. De er ansvarsfulle og bidrar til at alle skal kunne få en trygg og god plass å bo. Og når rente øker, når andre kostnader, både knyttet til strøm, knyttet til mat, knyttet til andre viktige kostnader i samfunnet øker, ja, så er det også for mange huseiere og utleiere, og kan være krevende for endene til å møtes. Og jeg er opptatt av at alle de private huseierne som man har i Norge i dag, de skal tilby gode løsninger, de skal ivareta sine forpliktelser i henhold til inngåtte avtaler, men vi må som sagt også se til at situasjonen i det norske markedet er også noe annerledes enn i andre markeder. I Norge har vi en stor andel med private grunner, altså enkeltpersoner som leier ut en sokkeleilighet eller en hybel. Og det er noe annerledes enn den organisering, for eksempel den har boligmarkedet i Danmark, der den andelen er langt lavere. Men vi har et sterkt fokus på det her, og tett dialog med både leietakere og utleiere i forhold til hvordan en kan bidra til å holde prisene i sjakk, president.
Jeg takker for svaret, og etter dagens husleielov så kan leietager en gang i året kreve leie oppjustert i tråd med endringer i konsumprisindeksen. Og i tida vi er inne i nå, så er jo den veksten akkurat nå på 6,9%. Og bare for å bringe fram et lite regnestykke, så betyr det at hvis du for eksempel har en månedsleie på 10 000 kroner, som veldig mange har, rundt omkring, særlig de største byene, så tilsier det at man nå må ut med 8 280 kroner mer i løpet av et år. Og når vi allerede vet at prisene som nå øker på strøm, på mat og på andre nødvendige ting, også at disse leieprisene kan slå bein under økonomien til leietagere, er vi i Rødt veldig redde for. Og derfor har vi, i likhet med den danske regjeringen, foreslått et makstak på 4%, at leia ikke kan øke mer enn 4% de neste to årene. Og mitt spørsmål til statsråden er, ser ikke statsråden nytten i en slik regulering som skjermer leietagerne som trenger det aller mest? Statsråd? Ja, president, nå er det også viktig å vise til at Norge er et mangfoldig land og med varierte utfordringer, og ikke minst er kanskje situasjonen aller mest krevende for noen av de som er leietaker i noen av de største byene, og ikke minst sånn som i Oslo. Og den økning som er i leiepriser i et område som Oslo, ja, det kan ha med underliggende kostnadsvekst i samfunnet å gjøre, men det at leieprisene over tid har vokst såpass mye som det har gjort, og spesielt sånn som også siste året, har jo også med at det er for lavt tilbud av boliger. Vi må se på hvordan en kan legge til rette for at det er flere som leier ut boliger. Vi må også sikre selvsagt gode og trygge boforhold, og at kommunen må ivareta sitt ansvar, og vi har også et husleietvistutvalg som kan gå inn. Men det er også viktig når kostnader i samfunnet øker, så øker det også for de som leier ut. Og det er mange som og kan ha store utfordringer av de som er utleiere i en slik situasjon, og som samtidig forsøker å ivareta sine leietakere på en god måte. Lund, vær så god. President, det er jo også hvem man skal prioritere i en sånn krise, og jeg tror jo de leietagerne som nå ser seg nødt for å stå i matkøen til matutdeling, det er de først og fremst jeg er redd for, president, og jeg er også fryktelig redd for at når matfattigdom er et begrep som har gjort comeback i Norge, at vi ikke gjør mer for å faktisk skjerme om leietagerne, som vi også vet at veldig mange av de har dårligere økonomi enn de som er på eiemarkedet. Og president, 1. august så kunne vi også lese i E24 at statsråden mente i likhet med det han også framfører her, at utleiere skulle vise tilbakeholdenhet når det kommer til leiepriser, og det er jo glad for at statsråden mener, men kommer statsråden til å ta ytterligere grep for å skjerme leietagerne i tida framover? Gjelsvik. Ja, president, jeg mener definitivt at utleiere bør vise tilbakeholdenhet i forhold til å øke priser. Og så er jeg opptatt av at de utleiere som vi har i Norge, private utleiere vi har i Norge, som snakker om mange hundre tusen personer i veldig ulike situasjoner. Det kan eksempelvis være småbarnsfamilier som har klart akkurat å skaffe kapital til å kjøpe seg en plass å bo, og som leier ut en sokkelleilighet eller en hybel for å få det til å gå rundt som en del av finansieringen. Eller det kan være pensjonister som også ikke nødvendigvis har den beste økonomien, men som også har utleie en hybel eller sokkelleilighet, og ser at den har økte kostnader og føler behov for å øke husleie noe. Men de som har rygg til å bære det, definitivt vise tilbakeholdenhet med å øke leie nå, ikke minst i de områder der priserne er høyest, president. Takk. Sak 3 er referat. Det foreligger ikke referat. Dermed er dagens kart ferdigbehandlet. Forlanger noen ord før møtet heves? Så synes ikke, og møtet er dermed hevet.